Etiska rådet og Froskaparsettet Førja, som bjør nå landstyrskvinner i helsemalum, Susanne Berstelsson, Bertelsen, jeg vil ha hjertelig velkommen, at seta rastavne okkara, vidløyke og etikker i helseversjonen og allmenna geira. Kjærsvær. og etikk innan helseverket og allmenna geira. Jeg får begynne ved å takke Etiska rådet og formannen Birgit Johansen for å skipe fyrre disse rådstøvnene. Eisene for å ha bøye mer å sette rådstøvnene. Det er jo stor antydning og ser vikkommende at vidløyke og etikker innan helseverket og allmenna geira bør settes fra og omrøft av slukere rådstøvnene. Gonger vi rukande fyr i hesson døvun. Og i det er støvant han at det er oppgjørende til åkon vanlige brukaron er fylgja vi. Møvleik i fyrre er tøknelige menneskjon for å kolvelta, bæg røkt, vitjer og omsitting. Nudger tøknelige hentleikar for helst gjøre det møvelott at veita skjåtare og effektivare røkt. Det eier alt analyka at mikka bojetøyna og øtja etkomme til helsetjenester. Ta i vitløyke og talgilda løsner skulle tagas i norsle og i helseversjonen og allmenna geiranon, det etisk etlit som skulle takast, til dømos ta i vitløyke vil brukla taga avgjører, her algoritmer vitlat avvirska løsne jo vel. Til tøtningar mykje at okkur vel fyrragai. Og må vi hava en iverskipet strategi for talgilding og norsle av vitløyke av helseøkjenon og i allmenna geiran. Tøknelige menneskjon kjemur okkur vi eller ikkje. Til ønsken vi at vitløyke for å mynda okra framtøy og i stora mån langt byrja å gjøre det. At bruka vitløyke i helseversjonen og allmenna geiranon for helt visst å ha visser 4 måneder og møvleikar. Og tåse tål og skipaner, og kunne stole og startsfolkene, mekka arbeidsbyrna, og ikke minst trytja bedre og skjåtere tjeneste til borgeren. Innan helseverket kunne vitløyke store hjelpere til dem som var brukter til skjåtere greiningar av sjukon, til at ekleie gongt og vitjer, og til å lia vitjer til på enn meira til enstaka sjuklingen. Og eldreøkjenon kunne få nødja måter å fylgja vi helsestøve og trivnei. Og i fyrirbyrjande helse kunne vitløyke og dategreining gjøre åken førfra sutja minster og veita folke stål og aron tropleganer gjørast olvarsliv. Og i allmenna geiranon kunne vitløyke og automatisering gjøre tjenester meira brukaravinarligar og gangnøyta okra avmarskaya tilfønge bedre. Alt dette, det har vært brukt værslige og vi avbyrd, kan lette tjenestestøye i helseversjonen og allmenna geiran. Men, jo meira vitløyke fytler i okra geransteie, større tøtning hev til at dere får et godt og virulott tjekk hva dere vilja og hva dere ikke vilja. Og mot trytja at Norsland av vitløyke i helseversjonen og allmenna geiranon bygd av etiske meginregler. Djøgnåskikkene, rettvise, avbyrd og viring for de enstaka menneskene. Og skulle styre gongtene vid talgilding og norslig av vitløyke i helseversjonen og allmenna geiranon. Takk og åker ikke styringene, så får vitløyke og ærer talgilder hentleikar at styre åker i helseversjonen og allmenna geiranon. Til å taka styringene og at arbeide ved en iverskipere strategi for talgilding og norslig av vitløyke nøyjot atikker, som her i dag, og fagfolk, serfrøyngar, som starvas innan helseverket og allmenna geiran, vitla mynda, skipaner og arbeid. Tui så tøtningar mykje atikker ut det saunas her, fagfolk, granskarer, politikarer og ahoager borgarer, til å kasta ljós av just hetta evne. Kvosse åker samfellagslige,
vilja bruka vitløyke innan de øke her menneska og vire standa i middelplanen. Jeg vågner at henta rastavnan kan gjerast et godt utkast til en sigelige og varlige menning av vitløyke innan helseverket og allmänna geiran i følge. Vi hæsson så kan jeg innskje til en gode rastavne. Takk for seg. Hjertelig takk for Susanna Berstolsen. Så ser jeg god år, og skal jeg ikke si så nekvatret, bare noe få. Selv om det er tropult her man her som starven og som jo til daglig, men i Ediska Ranon som nå sitter, og som begynner i hestet 2022, her må vi også om at skipa 4 en og slik om tiltakje, om heter vi kommande og tøtninga mikle evne, vitløyke og etikker. Hoksanen gjørtest narre ein verileitje etter et tiltak i Norrland og Houston om vitløyke, heste i fjør, 2024, da jeg fikk samband med Marsten Moore Olsen, som skipa i 4 tiltakene, og sattne ta i Marsten T. Zachariasen. Rektar i her av stenon og setrenon, eisne vil det være pastor i Batchenon, som har skipa 4, så han nå Edelska Raje og Froskabarsidet Førja, som skipa 4 i Sørastene. Flott. Og stevnan, hon vil bytte opp i 2. Vi færa først få en 4-lester, og så en framløve. Vi tar flere framløver. Det kan være en framløve ta. Åren vi tar en stek av 15 minutter. Og så kommer 5 ånder at her var kvarsene framløve som lyser i hvitløyke og imenskan hot, til vi så enda ved et palbord. Hvitløyke parster av teltefrøye skilje, som kunne kjøre oppgaver som vanliga krevja menneskjanslet vit og skil, til dømes læra, huksa og takke avgjører. Hvitløyke lukt menneskjanslig og vit og skile, men det ikke. Eins og et holmenne roboter ikke menneskjanslet likan. Hvitløyke og tolmenne maskiner. Om så hvitløyke narskast menneskjanslig innliving, empati og menneskjanslig kjenslun, så vil det ta maskina, et hål. Hvitløyke lykjes i oppfinning av atombombene. Måtte vi ikke hån, og om vi kjenner okken, og om vi kjenner okken måttelesan, vi hava gjørst henne. Hvitløyke lykjes i oppfinning eisne manavarakettene. Vi kom jo i vektløse, og om vi ikke hoppa langere eller hakre enn et visst fra hjørne, vet at vi gjør det henne. Vi lykjes teltene, og om vi ikke kunne vi tølen som hun, det å vite som opphoksa av henne. Jeg reist ikke hvitløyke, men jeg reist bytteskap menneskens. Jeg reist om vi får at gløyma til vid og ikke liva og virka samsværande. Mennesker av hjärsta vi vite og skile, kjenslun, innliving, viron og trygg. Mennesker av sal vi lika med sansun, mål og taleevnun og skapanarevnun. Mennesker av måtte, som vi ötlund tog vi kunne bytja opp og luka, eisne kunne øya, bråda nior og drepa. For måneder han var tidsen fengtje av nazisten i april 34, skriva i tyske godfrøyngren Dietrich Bonhoeffer et essay som han gav seg noen gåva vine Eberhard Bekje og tveimon leiaron og i tyske motstørrørslene Sveien Hans von Donalny og Ivermannen og i freknaternasene Jahernon Hans Oster.
brevet som han nevnte etter 20 år, vil det lyse ved storen og håen. Han skriver med landet, «Hverja fer valgt brottliga teker til, om det er politikk, eller av andligens leie, så gjør dette at de fleste som valgte nemor, bytteslig. Valgte tja tog eina, liver av byttleikanon tja hinon, skriver han. Det vi øren åren ein verlig vante at berjast umåter hesons leie av byttleika og vanligan demokratisk kan hatt, tog verre er det så. Hesen byttleiken er nemlig atlaver er kjera menneskje i ørvide, er at årekva deg og mua deg. Vi er bunden i nøkron, vi ikke mekna sjolv vi at løys okkom fra, utan hjelp utanifra. Anna Sofie Hermansen spyr i Vikendavisene 25. mai, nu i 25, og i grein vi iveskriftene til bort eller kvært. Høvenden sier på et essay, «Byttleitje idioti og bytteridioter» etter norska heimspekingen Lars Frøyrik Hasensen, som heldur er samståndet som vi omgående hava vita så nekv, hava vi omgående være så bytteslig. Vi doa vi øren ytla at nøyta okkara vit og skil. Ein påstander hansare at ønsken okkara lever sitt liv utan at møta en verligon idiote. Vanliga er hesen vid sjálve, skriver han. Men om vi vita hetta okkon sjálve, hetta ein byrjan til sannleika hugsan og vogn manna attena. At vi vanlige mennesker kunne være bort, utan å være bort, vær sampart i Bonhoeffer, største vante menneskjans og i Europa under 17. heimspartiet. Kunne vi lære nega Bonhoeffer, bedre til at vi og ånder i førjon, som er velskola, bæg i sundagsskola og folkaskola, som har utbygging og store arbeid, og som kjenner heimsøvene og har lys etikk, kunne velge å være bort, som ikke er det. Som ikke er det. Spurningen ikke sett at de må leiande, de må nekve med meg sjølven. Det er ikke spennende for gjør det for 95 år søgjent til, som russiske anstøyngren Alexei Navalny valgte for bare favon Arnsøyen. Tar våre integritet høyde tar. Det lek ikke mittelen teori og praksis, men det høyde neka som bare fahava. Det høyde dirve. Tilvirrande danske folketingslimeren Søren Pinn pastende somleis 25. mai år og i Berlinske, når det kommer til stykket, de fleste ikke modige. Sjåvan det kostet til at Heimon Bavon Bonhoeffer og Navalny i Løyve, men helt ærlig, kunne vi ikke velge eller la det være vi at ikke bostor, men stek av, se dere nyer og begynne å hugsa og spyrja kritisk. Da etter lote vi selv vi har framleit, som til dømes vidløyde, kunne vi så slå oss til tals vi bare å spyrja hva jeg kan få på skjortøy. Jeg ikke eisen at hugsa som skila folk og spyrja hva kunne vi gjøre fela at styra tøy døyre, vi i hesson døvun og fer vi at fåra, vi atlar okkar vitan og ötlun mentnar arve manna atarinnar. Vitløyke ikke bare maskiner til tål. Vi er sånn åren ferdig at bjøa Helge Maria Brøkker, hjertelig velkomnare, og hjertelig velkommen, Helga og Eivind, din mann, mannen din, og takk for de dager vi har hatt sammen allerede. Din overskrift som du har gitt, og nå må onker hjelpe meg ved Jesu, til at du er marsten.
hvordan skrur jeg på fremtiden forsvarlige helsetjenester med KI? Det spørsmålet. Helga Maria Brøkker her skjerlagtene i radiologi og granskare i Hvitløyke. Hjertelig velkommen. Tusen takk for kommeren på. Kan du høre meg nå? Ja. Tusen takk for at dere har invitert meg hit. Jeg har hatt 3 dager her sammen med min mann. Og jeg må si jeg reiser hjem i dag, og jeg kommer til å legge igjen en liten bit av hjertet mitt her. Jeg har blitt litt forelsket i Færøyene. Det har vært en fantastisk opplevelse. Jeg skal snakke litt om det vi på norsk kaller kunstig intelligens. Det er på færøysk vittliki, som er et så mye bedre ord. Det ligner på visdom, det ligner på kunnskap, men det er ikke helt det. Så jeg skulle ønske vi kunne låne deres ord, det skal jeg foreslå i Norge. Jeg skal snakke om vittliki fra helsetjenesteperspektiv, og så tenker jeg at det er et veldig gjennomregulert del av samfunnet. Det er mye etikk, historisk, i helsetjenesten, så jeg håper at måten man gjør det i helsetjenesten kan inspirere andre i andre steder som ikke driver med helsetjeneste. Jeg skal bare si veldig kort om meg selv. Jeg startet som vanlig radiolog på sykehuset i Tromsø og i Oslo. Jobbet i mange år som vanlig overlege der. Og radiologi var det faget som begynte med kunstig intelligens først i helsetjenesten. Så jeg har jobbet med det siden 2017. Og så har jeg jobbet i Helsetilsynet som Supervising Authority for norsk helsetjeneste, og nå jobber jeg i DNV. DNV er en stiftelse som har ett formål. Alt vi gjør er at man skal verne liv, helse og miljø. Sånn at den røde tråden er teknologi. Det skal virke, og det skal være sikkert. I midten der så er det mitt virke som radiolog parallelt. Jeg har jobbet på rettsmedisin i Norge, som en av 2 radiologer, og nå jobber jeg som overlege radiologi i Forsvarets sanitet. Jeg har også gjort en del utenom jobben med medlem i Norsk råd for digital etikk. Jeg er aktiv i Norske legeforening, og også i Nordic Innovation med Ethical AI, som jeg skal vise etterpå. Dette er det jeg skal ta dere gjennom. Så håper jeg det er en inspirasjon til dere videre diskusjon. Dette er grunnen til at jeg begynte med kunstig intelligens. I 2016, da var jeg ganske fersk overlege, så sa Hinton, som fikk Nobelprisen i fjor, at det var bare slutte å utdanne sånne som meg. Og det tok jeg som en personlig utfordring. Så nå er jeg forsker i kunstig intelligens. Han har fått Nobelprisen, så vi er vel en sånn tie-break der. Katla, notatvisning. Kan du hjelpe meg? Bare finne mine notater. Det er litt viktig å vite hvilken vei vi skal gå. Vi trenger ikke koordinatene, vi trenger kompasskursen. Vi bare gir oss 3 sekunder på... Der ja, takk. Sånn, flott, takk skal du ha, Katla. Hvilken vei skal vi gå med teknologien, og hvem er det som bestemmer det? Det er kanskje det viktigste spørsmålet man må stille seg selv. For mye av diskusjonen og mediedekningen om teknologien er at den drar oss et sted. Men det er vi som skal bestemme det. Og vi må ta en plass ved bordet. Det er ikke teknologene som skal bestemme hvordan teknologien skal brukes på oss mennesker. Det er oss. Det er forskerne, det er sykepleierne, det er legene, det er prestene. Og derfor er det veldig fint at dere har invitert til denne typen diskusjoner. Fordi når jeg diskuterer kunstig intelligens, så er det så mange som sier, men jeg kan ikke. Så blir de usikre, jeg kan ikke. Man føler man ikke har noe rett til å uttale seg. Men man må komme fra der man er. Om man er prest eller lege, og så tenke hvordan virker det på de jeg har ansvar for, eller de jeg er opptatt av. Det må man kunne kreve av. Christian Lange fikk Nobels fredspris i 2021 for sitt arbeid med mellommenneskelig forståelse og fredelig løsning av konflikter. Det er dessverre like aktuelt i dag.
Da han holdt sitt foredrag i 1921, så sa han blant annet dette: om teknikken gjelder det at det er en nyttig tjener, men en farlig herre. Det er også viktig i dag. Mennesker har beslutningsevne og beslutningsmyndighet over sine egne interesser, og vi kan ikke overlate dette til teknologien alene. Neural does not equate to neutral. Neural, det er nevrale nettverk, det vises til her. Og det er en idé om at teknologien er nøytral, at det er bare statistikk. Den er ikke det. Kunstig intelligens vitterlig ikke tar farge av data den trenes på, men like minst hvem som utvikler den, hvem som betaler for den, hvem som kjøper den. Og det som gjenfinnes et datasett av verdivalg, det gjenfinnes også i modellen. Og hvis ikke vi tenker på det, så vil de reprodusere forskjeller som man ikke har ønsket inn i denne nye verden, og av og til og med forsterke det. Så ikke la noen fortelle dere at teknologien er nøytral, den er aldri det. Forsvarlighet, det er det norske ordet for sound practice. Det er det kravet som stiller meg som lege. Jeg skal gjøre mitt beste. Og det er selvfølgelig veldig avhengig av situasjonen. Når jeg er på flyet hjem til Norge, og det spør er det en lege ombord, så er kravene til hva jeg kan gjøre noen helt andre enn om jeg var på intensivavdeling på sykehuset med mye utstyr og mye. Sånn at det er et bevegelig mål, det er alltid avhengig av litt situasjonen, men det er det jeg kaller vår nordstjerne, det er det vi sikter mot. Det er avhengig av at man kan ta med seg dette inn i diskusjoner om helsetjeneste. Hva er på en måte det som kreves av dere? Lærere eller lignende. Jeg skal si veldig, veldig kort om teknologien. Og det jeg skal si er på en måte de viktige knaggene dere kan ta med dere i diskusjonen. For det er så fort gjort at den liksom blir fanget av de som kan teknologien, men som ikke nødvendigvis kan å yte offentlige tjenester eller å forske og så videre. Så, aller viktigste er at vanlig programvare, software, det er koder. Og kan være et fantastisk verktøy, og man kan lett finne feil. Kanskje ikke lett, men det går an å spore. Kunstig intelligens, vitterlig ikke, det er en blanding av kode, men også data. Det er helt flettet sammen, sånn at de utfordringene man får med kunstig intelligens, de er litt annerledes. For den farges så veldig av hva den trenes på. Så hvis du kjøper kunstig intelligens til sykehuset, og det er bare trent på menn mellom 25 og 35 år, så vet du at den kommer ikke til å virke på nesten alle andre pasienter. Det er forskjell på det vi kaller smal, eller prediktiv, analytisk KI. Det er det som vi bruker i sykehusene i dag, stort sett. Og generativ, eller KI til allmenn bruk. ChatGPT er KI til allmenn bruk. Kan brukes til nesten hva som helst. Det er en veldig viktig forskjell, fordi den smale, det var på en måte den første bølgen av moderne KI, den er litt lettere å forstå, og det er lettere å kontrollere risikoene. Kunstig intelligens til allmennbruk er mer potent, men det er også vanskeligere å forstå feilene. Jeg skal bare vise litt forskjell. Analytisk, eller smal KI, det ligner en detektiv. Den har da lært noe om forskjell på hunder og katter, for et veldig enkelt eksempel, og da vil den kunne gjøre det igjen. Eller er det et brudd på et røntgenbilde? Og den kan bare skille mellom på en måte en forhåndsdefinert etiketter, og man kan spørre, hva skal den brukes til? Jo, den skal brukes til å skille mellom hunder og katter. Sånn kan det se ut i helsetjenesten. Den viser forandringer på et lungerøntgen, og på en måte bare det. Det kommuniseres lett. Generativ KI, den ligner litt en kreativ kunstner. Den lærer jo av mønstrene i dataene, men så skaper man nye eksempler. Så ikke en detektiv, men en kunstner. Og der er det ofte vanskelig å svare på spørsmålet, hva skal du bruke det til? Jeg skal bruke det til alt mulig. Og det er viktig å vite at det er ikke sant, men det er sannsynlig. Svaret du får ut av ChatGPT er sannsynlig ikke sant. Det er ikke en kunnskapsdatabase.
Det kan godt hende at den sannsynligheten så nært opp til sannheten at det greit, men vi vet et stort problem med det man kaller hallusinering, som et litt dumt begrep, for det jo ikke en menneskelig drømmefantasi. Det en maskin som kommer med feil statistisk sannsynlighet for noe. Og sånn kan det se ut i helsetjenesten. Det mange som bruker det til å sammenfatte og transkribere. Når man snakker med legen sin, så kommer det teksten. Kjempelurt, kjempebra. Men hvis du da bruker den til å komme med en oppsummering, komme med diagnoseforslag, komme med forslag til behandling, så det mye vanskelig å vite om det riktig. Hvordan vet man at den mener at det kreft, og at dette riktig behandling? Og det vanskelig å vite hva den har lagt vekt på. Og så den siste ting, den siste nye på en måte hypen, det det som kalles agentisk AI, AI agents, som skal virke automatisk i et system. Det brukes mye i cybersikkerhet for eksempel, fordi informasjonsmengden man skal overvåke så stor, så man trenger noen som. Så det ganske lurt i noen tilfeller, men dere vil ikke ha en agentisk AI til å monitorere flyplassen. Dere vil ha en flygeleder, et menneske. Og de som jobber i høy risiko, helse, kjernekraft, altså aviation og cyber inn i de dype tjenestene, de veldig tydelige på det må være et menneske et sted. Og vi feilbarlige, vi tar feil, og vi har fordommer, og vi har dårlige dager, og vi forelsket og glemmer det vi skulle si og sånn. Men det en god praksis av et menneske der. Så ikke på en måte tro at man må dit automatisert. Det et valg vi tar. Dette menneskelige oversikten viktig. Ok. Dette bare et eksempel på hvordan det en så stor trøkk på særlig de som skal kjøpe ting, enten det offentlig eller privat, at dette det neste nye. Men jeg tror det kan være veldig lurt å ikke være det som liksom early adopter. Man kan se litt hva folk har gjort, så man ikke være liksom alle de nybegynnerfeilene. Vi har en kommune i Norge som brukte KI til å skrive en rapport om hvilke skoler som skulle nedlegges. Og der var det falske referanser. Det ble en fryktelig pinlig affære. Og i stedet for å si, oi, vi visste ikke helt hva vi gjorde de vanlige feilene, så kastet de rapporten, sa opp en leder, og så gikk videre. Men det hadde vært mye mer interessant om de hadde sagt, vet du hva, lær av oss. Dette gjorde vi feil, og dette gjør mange feil. Det helt vanlig. Det nytt for alle, og så lærer vi sammen. Og for at det etisk råd og Bergur Prest, så har jeg også tatt med en illustrasjon fra Daniels bok, om en gigant på leireføtter. Og generativ AI det litt, disse språkmodellene, for vi vet ikke sårbarhetene. Det virker som en gigant, men det sårbart. Så, Bergur, den til deg. Ja. Og så skal jeg si, jeg rekker ikke å ta, det så mange muligheter, jeg tror Maria, ja, du kommer til å si noe, unnskyld, sa jeg riktig navn? Ja. Du kommer til å si litt om AI i helsetjenesten, så jeg hopper over det. Så bruker jeg hele tiden på utfordringene. Så kan du ta og løfte det med muligheten etterpå. Ja. Dette de to mest kjente sakene i verden om hvor det har gått feil. Og begge denne smale kunstig intelligensen. Det kommer til å komme flere med den brede. Den i midten der, det velferdssystemet i Nederland. De laget en algoritme for å fange de som jukset på å motta velferdstjenester. Og så jo de ofte de mest sårbare gruppene vi har i samfunnet. Og det ikke sånn at det et enkelt valg å havne der og motta velferdstjeneste. Det en samling av eksterne årsaker og interne årsaker. Og du må ha litt skjønn for å forstå hvor sårbar man kan være. At av og til så hadde man ikke noe valg. Men denne algoritmen ble det man kaller sånn social profiling. Det ble veldig tatt ut individer, og det ble en ordentlig pinlig affære, for det var mange som ble mistenkt som ikke var grunn til å mistenke. Så den nederlandske regjeringen gikk av på grunn av dette her. Det Ruth som nå leder NATO, så han har forhåpentligvis lært om hvordan man skal bruke KI.
Dette er også med på hvordan EU forholder seg til kunstig intelligens. Det har vært en veldig viktig hendelse. Jeg skal si litt mer om det etterpå. Og i USA så er det dette med predictive policing, og også i rettssaker. Kommer du til å gjøre et nytt lovbrudd? Har mye å si for om du kan gå eller ikke. Og der igjen, det blir så forsterket sosiale forskjeller og historien som ligger bak sårbarheten. Den er ikke god på dette, sånn at det har man da tatt bort. Og så er det noen andre ting som jeg mener er det mest skumle, og det er at altså, i kroppen har vi noe som heter blod-hjernebarrieren. Hjernen ligger som en veldig beskyttet rom for verden, og også for resten av kroppen. Den får råd til å holde på veldig i fred. Det er den siste barrieren som jeg tror teknologien prøver å komme. Det er vanskelig å komme inn i oss selv. Og grunnen til at jeg er litt bekymret for det, er at der har vi det vi kaller agency, som er det stedet hvor man bestemmer seg for hva man vil, og man bestemmer seg for å si ja, eller bestemmer seg for å si nei. Og man må ha det rommet, og den roen til å bestemme seg. Det er et veldig viktig, det er litt hellig sted for oss mennesker. Eller så blir vi bare reaktive, eller så blir vi bare manipulert. Og det rommet vil en del inn på, det man kaller neuroprivacy, altså den siste barrieren. Og jeg følger Amnesty International tett. De er veldig gode på teknologi og menneskerettigheter. De har en tech lab, selvfølgelig fordi de jobber mye med journalister som blir overvåket. De er veldig gode på dette her. Og for 1 år siden så søkte de, dukket opp i min LinkedIn-feed etter en neurotechnology consultant. Og det sier meg at dette er godt på vei inn i hvert fall land mange må beskytte seg mot, og man ønsker ikke at det tas i bruk i eget land. At friheten til journalister, friheten til forskere, prester, til leger å kunne gjøre en god jobb, ikke minst snakke opp om urett, eller det må vi beskytte. Så beskyttelse er helt sentralt, og dette er 2 bilder fra jeg røntgenlege, og vi er litt der vi var med røntgenstråler for 100-120 år siden. Han mannen med denne bøttehatten på hodet, det var en strålevernbeskyttelse fra 1. verdenskrig. Det var blyfrakk, det var forferdelig tungt og forferdelig varmt og ikke nyttig. Sånn at noe av beskyttelsen kan være det er litt for mye. Samtidig så brukte vi det til ting vi ikke skulle bruke det til å tilpasse sko. Og vi vet at røntgenstråler kan være farlige, så vi skal ikke bruke det til å tilpasse sko. Men vi kan bruke det til å fange kreft, eller finne ut hvor folk har skadet seg. Så må man vite hvor man skal bruke det. Så skal jeg si litt om hvordan man har valgt å regulere dette her, for det er jo ikke helt cowboy, helt lovløst. Det ligger jo mye regler til grunn fra før, og det kommer også nye regler. Og så er det jo, må jeg bare si, dette er jo farget av mitt ståsted fra Norge, mye farget også fra EU, men jeg håper at dere kan la dere inspirere, og så blir det en færøysk versjon av dette. Dette er en veldig god bok og en veldig god artikkel. Det er en amerikansk jurist, en forsker, for det er denne diskusjonen om at innovasjon er så viktig, så det må man bare løpe med. Det er en konkurranse som du taper, så hvis ikke du løper etter teknologien, så taper du. Og da mister alle hodet, mister alle forståelsen av hva som er viktig, fordi det er et veldig vanlig salgsargument. Dette tilbudet utløper om 12 timer, bruk AI på alt, ellers så glimmer. Ikke sant? Det er jo ikke sånn vi skal ha det. Og Europa har en annen variant av å bruke teknologi og regulering enn USA. Det er noen lenker etterpå som jeg kan dele, så kan dere... Dette er veldig high level oversikt over regulering av kunstig intelligens i verden i dag. Du har Europa som går liksom helt tilbake til kilden og sier at teknologien den skal beskytte innbyggernes rettigheter, innbyggernes fundamentale rettigheter. Der legger de seg. Og det synes jeg er interessant, og jeg tenker for etisk råd så gir dette gjenklang. Ja. I USA så er det kanskje ikke så overraskende at det er markedet som skal beskyttes. Ikke innbyggernes rettigheter. Og i Kina, som jo har flere regler på AI enn både USA og Europa, men der beskyttes ikke individet, der er staten. Så dette er liksom de 3 leirene. Så har du
mange land med veldig gode reguleringer som prøver å legge seg et sted midt imellom. England, Singapore, Japan, Sør-Korea og så videre. De legger seg på det de kaller KI safety. Så det går ikke helt til verdiene, men de anerkjenner at det er viktig å tenke sikkerhet. Og så har FN også jobbet med kunstig intelligens og har da en plan, det de kaller Global Digital Compact, og skal lage sånn som man har på disse klimapanelene, så skal man gjøre det for den teknologien, og det tror jeg er veldig lurt. For det er jo ikke til å legge skjul på at det blir et veldig nordlige halvkuleperspektiv på diskusjonen, og vi trenger jo også den andre halvdelen av kloden med. Jeg tok et kurs i fjor om AI policy, jeg vet ikke om dere ser. Dere kan bare få bruke 1 minutt på å lese noen av de. Det er sånne ting som sies, særlig av de som utvikler selger teknologien eller investorer. Og alle som kan bitte litt om politikk, bitte litt om hvordan et samfunn drives, håper jeg kan le litt av dette her. If we regulate AI, we lose competition with China. Det er en konkurransen. Da må man bare glemme alt av etikk og alle lover og regler, for ellers så vinner Kina. Det stemmer ikke. Selvfølgelig ikke. Selvregulering er det veldig mange som vil ha. Du må stole på oss. Jeg vet ikke om jeg vil stole på Meta eller Google eller OpenAI. De har ikke noe god track record på å respektere personvern, GDPR, og så videre. Sånn at jeg kjenner at jeg har litt vanskeligheter med å stole på dem. Men EU har gjort en grundig jobb. I 2019, altså snart 6 år siden, så kom det en ekspertgruppe med etikere frem med disse. Man skal respektere menneskets selvbestemmelse og kontroll tilbake til dette privatlivet inni her. Det er også viktig for politiske valg. Vi har stortingsvalg i Norge nå i september. Masse påvirkning ved hjelp av KI. For at vi skal ikke kjenne hva som er riktig å stemme, men la oss påvirke. De skal være sikre og teknisk robuste. De skal være gjennomsiktige. Det er vanskelig, men vi må i hvert fall prøve å forstå hva den har lagt vekt på. De skal legge til rette for inkludering, mangfold og likebehandling. Det er selvfølgelig for oss. Men det er igjen, hvis man ikke vet datasettene, så kan man havne et sted med ulikhet. Det skal være nyttig for samfunn og miljø. Og det er også sånn, det er veldig mye AI som er veldig nyttig. Hvor mange får ikke sånne tullete reklamer på telefonen om ting de ikke trenger, eller filmer de ikke vil se, eller bøker de ikke vil lese, fordi algoritmen drar deg ned en retning. Det er jo ikke nyttig det. Men nå med du kommer til å snakke om AI i genetikk og persontilpasset medisin, det er nyttig. Det trenger vi hjelp til å forstå det datasettet. Sånne ting er lurt å bruke KI til. Så er det ansvarlighet. Og så var jeg med i en ekspertgruppe ved Nordic Innovation som kom med 5 anbefalinger i fjor. Jeg må lese her. Og det er at man må få en nordisk strategi. Martin, du har vært med på å lage et utkast til en policy, eller råd, anbefalinger, har du ikke det? Med Færøyene, Island og Norge i fjor? Nei, ikke det, men du har noe lignende. Så det finnes ting man kan bruke. Og så er det etableret et senter for etisk AI, og det er i gang nå. Nordisk AI-senter skal ligge i Stockholm. Og så er det at dette med språkmodellene, det er den generative KI til allmennbruk, men på nordiske språk, for vi vet at det er veldig lite der ute på internett av nordiske språk. Og så er det ikke minst det at man skal lære seg, og dere gjør det nå. Dere lærer dere litt om kunstig intelligens. Det er kjempeviktig. Og så er det dette med, som jeg ikke sier så mye om, det koster veldig mye energi, og det koster veldig mye vann. Det er mye mer energi og mye mer vann med ChatGPT-søk enn et Google-søk. Så jeg tror at man kommer til å ha noen samtaler om hva man skal bruke KI til. Genetikk, ikke selge mer væsker, for eksempel. Ja. EU kom med sine etiske anbefalinger i 2019, og i fjor, i 2024, så kom de med KI-forordningen. Den kommer til å gå rett inn i norsk lov, og den er laget fordi at denne teknologien skal undergrave vårt demokratiske system.
Og den skal være utviklet i tråd med våre verdier. Dette tenker jeg at etiske råden ikke kjenner til. Og man skal beskytte helse, sikkerhet, grunnleggende rettigheter, demokrati og miljø for de skadelige effektene. Så det jo veldig mange gode effekter, men man må tenke 2 ting. Og EU har sagt at det noen systemer som forbudte. De blir forbudt februar 2025. Og det systemer som kan påvirke underbevisstheten. Igjen, jeg snakket om neuroprivacy. Og det også dette med social scoring, at man skal liksom bli fanget av omstendighetene i sitt liv. Det skal man ikke. Og så det noen systemer som høy risiko, og helse vil jo ofte være det, ikke sant? Men også om man skal få velferdstjenester, om man skal få et banklån, om man skal få en jobb, om man skal komme inn på en skole, et universitet, og så videre. Det også høyrisikosystemer, fordi det virker så direkte på den enkelte individ. Da mener man at da skal man gjøre det enda tryggere og riktigere. Og så det mange ting som ikke kommer til å ha så høy risiko. Og så vil det komme mange veiledere om hvordan man gjør det. Og dette først og fremst de som lager kunstig intelligens, produkter som selges på markedet. Så jeg tenker at veldig mange av offentlige institusjoner i Europa kommer i hovedsakelig kanskje til å kjøpe noe ferdig, for da har man gjort en del av den jobben. For det tungt å utvikle selv. Ok, jeg skal si bare bitte litt. Oi, jeg må skynde meg. Sikre og teknisk robuste. Og igjen så var det dette med at det ikke bare kode, men det data. Det en samling. Og da vil man kunne få denne diskrimineringen hvis man ikke husker på det. Og det ofte så enkelt som å bare vite hva denne trent på. Kjønn, alder, hvor folk fra og så videre. Det må rime med det skal brukes på, ikke sant? I helse så har vi for eksempel det at det ikke trent på mange nok med melaninrik hud. Da vil den algoritmen som ser på en føflekk prestere dårligere. Og det jo ikke fair. Det så enkelt. Man må bare starte med en riktig datasett. Og så tror mange at data sånn, det som en sånn nordisk stue, og alt rent og ryddig og lyst og på plass. Men alle som har forsket på data, særlig helsedata, vet at det sånn. Det bare rot, ofte. Ikke alltid strukturert. Så datakvalitet, det dårlig datakvalitet, så blir det også dårlig produkt. Kort på informasjonssikkerhet, cybersikkerhet, i hvert fall disse smale modellene kan være lett å lure. Man bare legge på noen forandringer som vi ikke gjør noe med vår menneskelige vurdering, men som en algoritme ikke greier å ta. Og her bare et eksempel på om man har lagt til forandringer på en røntgen-thorax med kreft som ikke der. Ok, etikk og forsvarlighet. Ansvarlighet, det henger jo mye sammen. Og for helse sin side så det forsvarligheten som vårt ansvar. Og vi har mye etikk. Vi har helseretten, alle lovene og reglene, så ikke minst så forstår vi rollene våre. Og det tror jeg veldig mange vil kjenne igjen. Hvor lang tid har jeg ennå? Ja, ok. Så av og til når jeg diskuterer kunstig intelligens med teknologer, så de sånn, men hvorfor det så sakte? Hvorfor liksom bare bruker dere ikke? Dere så treige, dere så gammeldags, dere så konservative. Så sier jeg, vi ikke det. Jeg røntgenlege, jeg bruker en maskin til alt jeg gjør med pasienten. Så putter jeg det inn i en maskin, eller så holder jeg en maskin i hånden og tar på dem. Sånn at jeg mener at jeg ganske sånn teknologioptimist. Og dette fra den første hjertetransplantasjonen i Polen. Det så litt rotete ut. Men det viser seg at mannen som lå på benken, han overlevde kirurgen. Så det var et veldig vellykket resultat. Så vi gjør nye ting. Vi driver, innoverer hele tiden og ligger helt i ytterkant. Det må vi også ikke glemme. Og det også, hva det man gjør innovasjon i kirken, eller i skolen, eller på universitetet? Altså, det ikke sånn at fordi vi ikke tar inn kunstig intelligens, så man langsom. Det må man også huske på. Ikke la noen si at man ikke teknologioptimist. Og så det medisinsk etikk, eller biomedisinsk etikk. Den blir jo ofte smalere enn vanlig etikk, men det dreier seg som regel om å gjøre godt
om å respektere selvbestemmelse, om å ikke skade og være rettferdig. Det det vi læres opp til på doktorskolen. Og så har vi dette med forsvarlig praksis. Og det veldig få ting verden enige om for tiden. Til og med menneskerettighetene og folkemord diskusjonstemaer på verdensarenaen. Men Helsinki-deklarasjonen vel et av de få tingene verden fortsatt enige om. Det mange land som har tatt det inn. Og de som jobber med forskning og forskningsetikk vil kjenne igjen dette. Og den ble revidert i fjor på grunn av blant annet det de kalte Big Data og AI. Og her det var laget i sin tid for å beskytte individet og for å innhente samtykke for å gi kraft og styrke til de har forsket på, men også tatt med at det vanskelig med kunstig intelligens fordi man vet ikke alltid hva dataene skal brukes til når de samles inn, men det kan dukke opp muligheter. Genetisk forskning, det kan dukke opp muligheter senere. Og da det ikke bare mulig å ta i samtykke, men dette vil være veldig utfordrende for de etiske komiteene, som da må forberede seg på å få flere av denne typen søknader. Så jeg tror veldig mange land driver nå og bygger opp sine etiske komiteer for å ta imot dette, fordi de vil være avgjørende. Og i Norge har vi også noe som heter klinisk etisk komité, ikke bare forskning, men fordi for eksempel kunstig intelligens, men også bioteknologi, reproduktiv teknologi utfordrer oss. Og av og til så vet vi ikke svaret. Av og til så det ikke lett å vite hva som riktig, eller hvordan man skal tolke loven. Og da må kloke hoder med trening i etikk, trening i dilemma, forstå verdiene, sitte sammen. Det redningen. Vi har etiske regler for leger, det tror jeg alle legeforeninger og sykepleierforbund har. Det ligger dypt i oss, det en superkraft og det en styrke. Vi kan si nei til ting, fordi det utfordrer vår etikk. Det det ikke alle som har. Det burde alle nesten ha hatt. Min etikk på boks det lov? Det lurt? Og kan jeg leve med det? Da har jeg liksom jeg vet etisk råd, det blir litt for enkelt, men du har tatt unna en del av de store tankene på det. Ja. Det veldig viktig å forstå hvem du når du bruker kunstig intelligens. Privatperson, det en ting, men hva gjør du i din offentlige rolle som forsker eller rektor? Ja. Fordi at det medfører en ansvar, medfører en kontekst som spiller inn. Og her valgene. Skal man utvikle selv? Skal man kjøpe, anskaffe, ta i bruk? Og her har også EU gjort noe nytt. De har stilt noen krav. Dette fra helsepersonellsiden. Du kan være vanlig lege, vanlig sykepleier, du kan være forsker eller begge deler, men nå blir det noe nytt. Så EU har sagt at alle offentlige institusjoner, eller der man bruker høyrisiko kunstig intelligens, skal ha det som kalles en profesjonell bruker. Og det ikke den enkelte lærer som sitter og bruker, men det en i systemet som kan nok om kunstig intelligens til å fange opp når den ikke virker som den skal, til å kunne skru av. Så det blir spennende. Det blir en ny rolle. Jeg skal bare la dere inspirere av ENACT. Det et forskningsprosjekt i Norge. Jeg har snakket med dem. De var veldig begeistret for at jeg skulle snakke om med etisk råd i Færøyene. De snakker med mange næringslivsaktører i Norge for å utvikle etisk risikovurdering i praksis. Det både å kunne forstå kontekst, kunne lage scenarier og kunne på en måte dilemma-trening. Så jeg håper dere kan la dere inspirere. Ja. Siste jeg skal si pasienter og brukere og pårørende, eller de som vi gir tjenester til. I helsetjenesten har jo de kjempet hardt for å få en plass ved bordet. I gamle dager så var jo overlegen veldig streng, og man fikk bare være glad for at man fikk snakke med en lege eller en sykepleier. Det heldigvis slutt på det. Nå man et fellesskap, men det kan hende at teknologien utfordrer dette her. Og dette hva heter det? Slogan til en organisasjon i USA, diabetespasienter og deres foreldre, We are not waiting, og de har sett disse diabetesmålerne
som folk har på armen, det er blant annet utviklet med foreldre som har pushet teknologien. De vil ikke vente. Det er også en veldig god kraft med å spørre folk om hva de vil, og hva de tenker, og hvilken risiko de kan ta. Vi snakket med de store pasientforeningene i Norge, og de sier at det å være en digital borger kan være vanskelig for de som er sårbare. Og om de kan forstå informasjonen, og medvirkning. Ja, jeg skal sende deg. Og så er det dette. En del helseapper er helseapper, men så snakker de ikke om helse, de snakker om velvære eller omsorg, eller du får sånne gråsoner, hvor man egentlig går inn på helsetjeneste, men man vil ikke helt ta ansvaret. Ok, oppsummering. Her kommer noen gode råd. Det må følge etiske prinsipper, klare ansvarsområder og regulering. Og hver sektor har sin regulering. Krever veldig moden ledelse, og de må få en på laget, en profesjonell bruker. Må ha tydelige roller. Må ha et tverrfaglig team, og jeg tror, så jeg har forstått det rett, så ligner Norge og Færøyene på at det er litt her og litt der, og noen innovatører, noen ambassadører som bare durrer i vei. Man trenger å samle de, så man forstår hva de gjør, og hvilke roller de har. Semantisk samsvar, det er viktig. Snakke med teknologene. Når jeg bruker begrepet for helse, så skjønner ikke de hva det betyr, og når de bruker begrepet fra data science, så skjønner ikke jeg hva det betyr, så man må bruke litt tid på å rydde opp. Medvirkning fra pasienter, borgere, elever, veldig, veldig viktig. Og jeg tror jo at de er mye mindre redde for risikoen og vil ha mulighetene. Da kan man jo bruke det litt som en kraft, ikke sant? Og så er det etisk risikovurdering i praksis, og så er det disse utfordrende, altså militærbruk er unntatt fra EU-regelverket. Der er det da stingelse strengt krav til etikk, når du ikke kan lene deg på lovverket. Privatliv i hodet og disse gråsonene. Og minner dere på forskjell på programvare og KI. Det er forskjell på smal og bred KI. Og det er ikke sånn at vi skal akseptere at det ikke er et menneske. Sånn, da tror jeg var ferdig, omtrent i tiden. Kjempefint. Tusen takk, Helga. Jeg har, og jeg ser på Færøs nå, til det her var spurninger til Helga, og tanker og annet vi kommer til det sattene. Tror at etter til neste opplegget som vi skulle høre, så kan du få muligheten til å sette spurninger, og sette en løte av til det. Tusen takk, Helga. Du ga så mye viten, så mye erfaring. Du stilte mange spørsmål, men du ga oss veldig mange ressurser, altså steder hvor vi kan finne ressurser og inspirasjon til videre bearbeidning av dette emnet. Så det ga oss mye å tenke på i etisk råd, og for så mange av oss som er her i dag. Veldig verdifullt at du kom med. Kjøp en klapp at. Tusen takk, Helga. Vi er nå til Marie Hammer Olsen. Evne henne eiter vidløyke og i føreske helsetjenestene. Jeg gjør så glad over Maria at vite at du er til, og at du har starv her og har sett noen her til underviser som eller kliniske utbyggingarleiere og i 20-årsfrøye. Og har just undervist i tekniske personen, og her du eisen nærmere vi vidløyke. Og tog har Maria finne ega tog, der føringer som får komme og ha settene, for 6 minutter, hun finnes det dobbelt da. Så hjertelig velkommen, Maria, og gjør vi en klapp. Kjør så vel. Ja, jeg høres det. Ja, som Berger sier, så er det Marie Hammer Olsen, og jeg arbeider adaltene for helse- og sjukrarøktervisende her av Sestrene, og så underviser jeg også i helseteknologi.
Og min bakgrunn er sjukrarøkterfrøyngår. Jeg har en master i sunnhetsinformatikk fra Aalborg Universitet. Og så har vi eisen i 20 år arbeidet ved Talgild og Halskibanen i Førjøen og i Grønlandet. Her i eisen var prosjektlærer enn av tog. Og altså, det herfra i Talgild og Halskibanen ble innført og i føreska helseverket, så kjenner jeg ikke til hva for risastørre avbjørn det er. Ta i helsestarfer skulle arbeide en annan hatt, og i som føren får det så fra papiret til at arbeide i en teltskipan. Det krever øyene hva brøttere arbeidsgang der, rollen er være brøttere, oppgaven er være ørvøse, alt være ørvøse. Og tog vet jeg at det krever øyene hva helsestarfer ta en norsk teknologi skal ta norsk. Jeg er så glad for at Helga sier også at hun kom vi tog, altså folk kunne ofte bli så bange for å uttale seg om dette evne, og det var jeg som så øsne, men jeg kom så vi tog her som opplever med. Ja, og det som, jeg får bruke året teknologi og Elianegv, som øsne omfatter vidløyde, og så det i sjukrarøkterfrøyngår og arbeider ved sjukrarøkterfrøy i oppbyggvingsene, og det vil si at jeg får relatere øylanegg til sjukrarøkterfrøy. Ja, det første jeg gjør det da jeg var begynt med det her, det var å spørre ChatGPT. Hva vidløyde er. Og jeg fikk det svære at vidløyde er et samlet hotak for teknologier som røyner at etterlukne, etla stola menneskesligen intelligense. ChatGPT sier, jeg i en avanseret av chatbotter, men eisen et ambo som kan stola læring ved å skrive hjelp, jeg kan komme ved hosgotten og refleksjonen, grunnet av tøyne input, men jeg skiljer ikke som en menneske. Og jeg spurte så at han måtte vite at han skiljer ikke som en menneske. Han sverer, jeg hokser fleksibelt, men skiljer ikke som mennesker gjør. Jeg ikke tilvidt av vår. Jeg har ånga kjensler, ånga kropp, og jeg opplever ikke verden. Jeg skiljer ikke hva år merker i menneskeslige fæta. Jeg råkner ut fra sannluksvær, ut fra statistiske mønstron, og jeg ommetalligere mångt av tekst. Det kan sammenluknes via telva, utan å vite hva det tallbrettet er. Men allikevel vil jeg gå over til spillet, og jeg har samme millioner av studium for. Et døme. Om en lesende spyr meg hvordan man linner enkjøs til en og dødkjende sjuklinje, sverdig vi flere møvligen oppskott. Men jeg merker ikke sårbarheten til sjuklinjen, og merker ikke menneskeslige relasjoner. Jeg ender ikke ved vitan, jeg loter ikke i omsorgene. Ta mennesker skiljer nekka, kopla det til rønter, empati, moral og kontekst. En sjukrarøkterfrøyngur skiljer ikke bare hva poina og teorien er. Hun ser poinene og egnen av sjuklingene og handler heretter. Ta I vidløyde være brukt I helse og utbygging må vi minnast at det et ambo ikke en erstatninger for menneskeslige fætan, arbeid og dømmekraft. Dette var det som ChatGPT sier om seg selv. Da tåsa ver om teknologi og I helseversjonen, og ikke minst om vidløyde, så ver motivasjonen for å innføre teknologi ofte I talelse som rationaliseringer og effektiviseringer. Men effektiviteter og spæringer snikvar seg om hvordan nek vi kunne gjøre, hvordan kjøtt vi kunne gjøre det, og hvordan bøylet. Men etikkeren spyr hvordan vel vi røkten utdent sjuklingren eller borgerne menneske eller en oppgave. Hvor vi gagna teknologiene, hvor menneskers liv vi misser vid om vi bare tar oss om tog penger I samband med innføringen av teknologi I helseversjonen, og så framvegis. Vidløyde blir mer og mer brukt til å analysere skanninger og røntgenbilder, blodrønder og journaldata, og kan foreslå diagnoser. Etiske trobladene Etiske trobladene at oppmerksomhet av klinikeren kan flytte seg fra skjermen
og hva algoritmen sier, og i stedet for å luste etter sjøvene til sjuklingen og bruke kliniske eier eller dømjevne. Sjuklingen kan ikke føle seg skjønnelig. Eisne kunne klinikere få høyt anledd av teknologiene, så subjektive opplevelser til sjuklingen kommer i ærerød. Og jeg husker bare at jeg så simpelt døme om en del folk som skjermen. Altså, og det bare så jeg ble tilvittet om det. Det at vi underviser, vi første hjelp her, er en lesende kom inn i oppbyggingssted. Og så underviser vi i hjertemassasje, og til å venne seg her var lesende en av dere, som de skulle venne seg til hjertemassasje av. Og så skulle de downloade en app av telefonene som har samband med dukkene via Bluetooth. Og av telefonene kunne leserne så fylle vi frekvensen av hjertemassasjene, om man i leie, om de tror det noe djupt, det var noe effektivere innblåstrer og så videre. Altså de får en såkallet intelligente coaching med de ut i hjertemassasjene. Men det som hender på eneste fer, det at de stande her og gjør oss en hjertemassasje, men det er ikke av telefonene, og vite hva telefonen gjør dem feedback, hvordan de gjør det forskjellige. Og det jo ikke rann ikke med føren, fokusfer, kanskje øyne fra sjuklingen over skjermen. Altså, det virker akkurat som kroppen vil flutte over skjermen til dømes til at mamma vil skanne, og man ser foster og hjertesleie av skjermen. Det akkurat som skjermen blir sin tur, den får langt i kroppen. Ja. Greinen Futurism Nursing vil være vi, at sjukrarøkterfrøyngar ikke de store aktørene, da det kommer til at engasjere seg i teknologiske løsninger. Og nøyet at sjukrarøkterfrøyngar umynda seg førja avverskan teknologien hever av omsorgene. Greinen vil være vi at sjukrarøkterfrøyngar har en reaktiv tilgang til teknologi. Altså sjukrarøkterfrøyngar reagerer til teknologien her. Men sjukrarøkterfrøyngar skulle i stedet bjøre seg fram og ha avverskan av hva teknologien kan brukes til, hvordan hun kan brukes, og hva hun ikke kan brukes til. Du hver vet det bedre enn sjukrarøkterfrøyngar. Og jeg vil her som for en si at det gjelder selv om de alle størrspilsker innan helseverst, og ikke bare, men relaterer til sjukrarøkterfrøyngar. Tjekk om teknologiene kan ofte være sterske kjensler. Teknologien kan ofte være lus som ønt eller køld. Hun gjør mennesker til objekt. Og være tog oppfattet som motsetninger til menneskelige relasjoner, og her vil motsetninger til berende elementene i sjukrarøktene, som relasjonen til sjuklingen og omsorgen. Teknologiske mennesken krever ærer og nødgjør forelager til sjukrarøkterfrøyngen, og være tar tog nødt til å stekke av og reflektere i hva hender tar i teknologien ved pastor av arbeid. I etiske kodeksen til ICN, International Council of Nurses, fra 21 stendur, sjukrarøkterfrøyngen trykker at Norsland av teknologi og visendelig om frambrotten i samsvær ved trygt, viring og rettende til menneskene. Ta det snur som vidløyke eller utgjør som omsorgene av roboter, trykker sjukrarøkterfrøyngen at omsorgene framveis personsentreret, og slik utgjør stolar og ikke utskifter menneskeslig samband. Framlagsland av roboten til helsevøkje kører vi fotlærer for. Roboter hjelper sjuklingen at ete, minne borgere å ta medisin, edge til aktiviteter, rørslesensorer avvære til en sjuklinger for sjansene, fadelsensorer avvære til en sjuklinger dettor, og så framveis. Nekv av hesen har beinleis avvarskan av sjukrarøktene og av mennesker og i hele tid. Vidløyke kan sende ut alskens avværinger, men ta vet ikke om mennesker føler seg ensamalt. Så jeg vidløyke hever jo ikke kjensler, empati eller tilvid. Vidløyke trøster ikke, ikke nærværende,
merker ikke stemning, ausøkt år eller sorg. Og så halte jeg selv for å komme an noe ordentlig viktig nå. Og det hodet teknologifæta. Og teknologifæta i helsevest og allmannavest. Og man kan huske at man ikke føler ikke. At tøytninger med hodet som undervist vil og i sjukrøktafri oppbyggingen er teknologifæta, som viser til evnene til å skilje, analysere og fyrhalde seg kritisk og refleksivt til teknologi. Man kan ta oss om de instrumentelle teknologifætene, som snører seg om hvordan teknologien virker, og hvordan den kan brukes til å løse oppgaver. Vi kan ta, og så kommer det, den relasjonelle teknologifætene. Hun snører seg om hvordan teknologien interagerer med mennesker og samfunnet. Altså hvordan teknologien brøyter relasjoner, leikloder og virer i praksis. Hesen danser mellom teknologi og mennesker er utrolig viktig. Og ikke minst at dansa i takt, at hava stev. Og jeg var virkelig at det er mennesker som fører eller skipar og i hesen dans. Her finnes flere anbud til at analysere og meta teknologi, og takke støve til hvordan teknologien kan nøytast, således at teknologien ikke bare vil en medkjensla som damer eller ikke. Så det finnes, og det underviser vi da nu, men jeg har ikke støkken av dem. Et annet, og i dansen mellom menneske og teknologi, det er teknologien med systemet. Hver hever åperdene at teknologien ikke rykker som hun skal, og feiler henne. Og det er ikke så lykke til å stedfeste til åperdene. Er det sjuklingren selv som hever feiler? Hver åperd hever laknen, sjukrarøkterfrøyngren, designeren eller framleieren av teknologiene. Og hvordan skal man etes av åperd av nøkron som man omgaver skal heve av? Hvordan er sjukrarøkterfrøyngren stedlaver? Om han har innstillet teknologiene og at han kontrollerer henne sambarst instrukse, og allikevel rikker teknologien ikke, som hun skal. Og hva gjør man da sjuklingren ikke innskjert helgjeldere løsner, eller hever såkallet teknofobi? Hever sjuklingren rett til å si nei? Så kan man spyrre øsne en viktig spørsmål kalt om helseverket legger opp til at sjuklingre selv helse oppdaterer vi egnon helsedata. Så om sjuklingren har trobult via bruk av helseteknologi, så kan det skapa en ojevne etgang til vittjer og opplysninger. Alle helsestarfer kan ha lært at utgangsstøyet skal tekast i sjuklingen. Da relasjonen mellom sjukrarøkterfrøyng og sjukling vil talgild, så vil også kontaktformen brøtter. Det er en etisk trobladj om teknologien teker fokus fra sjuklingen som menneske. Virkelig og Dahl sa ut 2011 at helseteknologien hever langt og så større avvirskende av sjukrarøkterfrøyng i praksis, at talgild data vil i større og større mån brukt heldre enn egner sansande og fysiske observasjoner. Tar meint da av veien at sjukrarøkterfrøyinger for å kjenne seg tryggere ved talgild data, og her vi også tilvita sleppa seg undan fysiske kontakt ved sjuklingen. Virkelig sier Øystein Einar, for at pasienten er ikke lenger en man kikker på, men en man klikker på. Og i utbyggvingen til sjukrarøkterfrøying verur nu nekstør dentur lagtur av undervisning og i helseteknologi og samspillet mellom teknologi og mennesker. Og vevnen sjølvandi at framtida sjukrarøkterfrøyingar tilvideier, og jeg sier om at tilvideier om samspillet eller dansen mellom teknologi og mennesker. Og vi tog i føringen bjør seg fram og standa i fremste rød og definere hva sjukrarøkter oppgaver teknologien kan brukes til, hvordan hun kan brukes, og hva
oppgaver teknologien ikke kan brukes til. Det her var sjukrøkterfrøyngar professionelle og etiske arbeid. Menneska må omkant skrivas ut ur lukningsene. Det her var ødelhelsestarfolk etiske arbeid av å trykja. Takk for det. Hjertelig takk for det. Nu vil høve til at sette Teimonbauen Helge og Marie spurningar. Det var skjera godt at høre Marie her og få det planta, hetta kjerke, hetta radje som vi er i nu, så tilgångene vi er i, skulle jeg si, her heima og inn i universitetet. Så hugsa jeg om onker tykker hever en spurning, og det er ikke lett da man er i fargen å sette spurningar til plenum, men jeg får røyne det likevel. Er det onker som hever en spurning til Helge og Marie? Helge, hvis du kommer hit, så kan vi se deg. Jeg fortalte henne at vi er veldig norske i færinger, og hon sa da hon kom til Setre at hennes firma også holder til her, så vi er så tett på hverandre. Er det noen som hever spurning? Jeg pleier å si at det finnes ikke noen dumme spørsmål om KI. Katrin Kasberg. Ja, hej, väldigt intressant. Jag jobbar själv som läkare ut på sjukhuset här och jag möter om ikke dagligen så i hvert fall på ukentlig basis patienter som kommer hvor de kommer med forslag til ändringar i deres behandlingar fordi nu har de puttet alle deres data inn på deres chat-GPT og så har de kjøpt sånn oppdatert versjon hvor de kan komme med forslag og nu bør vi ta de blodprøver og så videre. Og for så vidt det veldig inspirerende og veldig godt, synes jeg. Men hvordan, har du noen gode råd til hvordan man skal forholde seg også med, hvilke råd skal vi gi? Er det greit for dere at kjøre den veien, eller er det noen sikkerhetsting vi bør informere pasienterne om, og hvor mye kan vi selv ståle på det som de kommer med? Tusen takk for et veldig godt spørsmål. Jeg tror det er veldig mange som vil kjenne seg igjen i det. Det første punktet er at den er jo ikke laget for å gi medisinske råd. Det er grunnlinjen, sånn at det skal på en måte egentlig ikke brukes til det, men så bruker pasientene til det. Så kan du si så fint at du tar ny teknologi i bruk og eier din egen pasienthistorie og pasientreise. Men du som lege kan ikke bruke den tjenesten, for den er ikke... Det er samme som om noen har utviklet en respirator i en garasje og kommer til sykehuset. Den virket jo på de få jeg prøvde hjemme. Nei, men den er ikke godt nok bevisst. Sånn at for helse så er mye av dette medisinsk utstyr, og det er veldig, veldig strenge krav til om når det skal tas i bruk. Sånn at du kan si, dette er din historie, dette er din måte å skjønne det, men det er ikke min måte å være lege til deg på. Og så får man prøve å finne ut av det. For hvis de insisterer på at de vil følge de rådene, da tar de også ansvaret selv. Det er kanskje det viktigste. Du kan ikke ta ansvaret for de rådene som kommer. Nei, selvklart. Men det jeg lurte mer på, det er, hva kan man gi dem av råd til sikkerhet i det? Fordi de leverer jo en kjempesvær mengde data som de gir ut til bruk for chat-GPT. Altså, hvordan det er datasikkerhetsmessige også for dem, deres personsdata. Det blir jo, de putter jo masser informasjoner, og jeg har også pasienter som har liksom plottet blodprøver innenfra gjennom flere år, og diverse informasjoner, og alt ligger jo ute til bruk for chat-GPT. Altså, hvilke råd kan vi gi dem om, kan det ha noen konsekvens for deg? Ikke rent medisinsk. I Norge så lager vi det vi kaller sånne kjøreregler for KI. Det er 2 sider. Husk at det ikke er sant. Sjekk referanser. Hvis du bruker åpne sånn ChatGPT, ikke del sensitive data, og så videre. Så den kan jeg dele med dere når den kommer om et par uker. Men du har helt rett. Det er jo
kjempeskummelt å legge sine data inn til Meta eller til OpenAI. Eller genetikk. Jeg mener, hvor mange det ikke som har testet seg på 23andMe? Dette firmaet, det genetiske firmaet som nå har konkurs, og ingen vet hvor havner mitt DNA. Så, men altså, folk kommer til å prøve, og folk kommer til å ta dumme valg, og det har man også lov til som menneske. Så kan man bare si, det ikke så lurt. Men da får de ta litt ansvar for det selv også, de voksne og ikke vergeløse. Takk for spørningen, Katrin, hun sitter i et skaran, og det var godt at det var vi og her som det ikke noen. Vi har en 20-årsfrøying, og nå fikk vi sånn en lakna vi spiller henne. Onker andre spørninger her i salen? Vi får kanskje tog til en av tredje. Ja, her atre. Du kan slukke si at navnet eisen i æren. Du sitter spørning. Og til kvønt og setra. Ja, hei. Jeg heter David. PD-studerende her på Det Færøyske Universitet i datalogi. Og fokuserer på KI-teknologier innenfor språk. Vår mye fokus så utviklingen går enormt sterkt nå. Så hver dag man våner så det noe nytt. Og kapasiteten vokser hver uke, hver måned. Så det man snakket om i siste år, det mye langt vekk. Altså nesten som 100 år av utvikling i ellers teknologi vi kjenner det. Så min spørsmål til to. Hvor mye kikker man på hva det skjer nå i forhold til den kapasitet de her KI-modeller har? Og nummer 2, hva det nyeste innenfor helseforskning på deres område? Det står spørsmål, men det jeg legger opp til, det hva tenker I om det som skjer nå? Så det mitt spørsmål. Takk. Vil du svare først? Ja. Jeg klar over at det foregår veldig mye i veldig fart, og det siste det som kalles multimodal, at du bruker både bilder og tekst og med mye forskjellige data, og at du gjør det på en måte på edge, at du kan gjøre det på en mobiltelefon, du må ikke ha disse store datamaskinene. Det foregår veldig mye i Kina som man ikke helt vet så mye om. Der det liksom den aller nyeste. Og det overlater jeg rett og slett litt til forskerne å kaste seg på. Ofte det tverrfaglige forskergrupper med sykepleiere, med leger, med data scientist og cyberfolk. Men at forskningen går så langt frem, og at man får nye gjennombud, betyr ikke at det gir direkte verdi til pasientene. Jeg opptatt av om det reduserer mortalitet, dødelighet, om det reduserer morbiditet, sykelighet, og om det gir bedre livskvalitet. Dette de 3 liksom, basisene man vurderer intervensjoner i menneskers liv. Og så det risikoen for bivirkninger. Og det det samme jeg stiller til disse nye. Hvilken effekt har det på sykelighet, og på dødelighet, på livskvalitet, og eventuelt også på roller og sånn. Så selv om det går fort, og selv om man føler at man ikke henger med, så tenker jeg at det noen som skal tilby tjenester, særlig det offentlige, må kunne gi noen gode svar på det, og det kan ikke alltid de som utvikler KI, for de lar teknologien styre. Og jeg tror ikke man skal være early adopter. Man kan godt vente en dag, eller noen uker, eller noen måneder. Fordi man mister litt hode, man mister litt hjerte, for man føler... Jeg sa til deg, jeg vet ikke om jeg kan si det høyt, men jeg sier det likevel. Jeg pleier av og til å si at diskusjonen om kunstig intelligens i den sektoren, det litt som om når man snakket om sex som tenåringer. Man tror at alle gjør det, man tror alle gjør det veldig avansert og mye mer og veldig mye tidligere, men det ikke sant. Det ikke sant. Så man må liksom trekke litt pusten og finne ut av det, sånn som man må gjøre med erotikken. Får man til å si til en prest i dag? Tittar ni här
här ändrar sig mycket och också på det tekniska. Maria, ja, Tjejsjögång. Ja, det här det som är fokuserar på det är Maira det här teknologierna, alltså samspel med människor och teknologi, alltså vill jag säga. Hur vi skulle förhålla oss till teknologierna som flöjmer in i vrockarna. Jag har alltid en förfärlig djungla för när runt och ja. Och det här vi att man inte bara kan införa någon teknologi, hon är väl avvärskan och rollerna tja hästarfallet och tja ötlån hästarfallet och arbetsgångter skulle lösningen brötas och så vidare. Och det här som är alltid att det haltar öjligt att vi får att diskussioner och lä att vi inte bara har så vad sikta instrumentell och teknologifärtan att det bara är teknologi. Så här är en relationell teknologifärtan att det är en relation mellan människor och teknologierna och hur det arbetar samman. Så här är det liksom mycket fokus egentligen. Tack. Stopp. Om du har något om du kan komma, ja, det kan du godt. Hvis du er ansvarlig for noe som er veldig, veldig sårbart eller veldig viktig, altså ville du ha brukt ChatGPT eller språkmodellene da, til å fortelle deg hvordan du skulle være en god mamma eller pappa? Du kan jo få noen gode råd om hva forskningen viser om søvn og ernæring og sånn, men det kommer jo fra hjertet den rollen man... For det barnet er unikt, og det samspillet er unikt, og sånn tenker jeg vi må tenke litt som lærere og undervisere, og man bruker det som et godt hjelpemiddel, men det er liksom vi som tar ansvar. Ja. Tusen takk, begge to. Nå vil det stått litt her. Da sitter vi flere spørninger, vi merker, men kanskje eisne gåen ravon. Og Marsten Mår Olsen kom i huskotten, han vært her over ved akkurat rastøvne. Jeg tok oss nøyt av høven nå, vi tar et kvarter, jeg hadde vi sier, så vi skjer 5 minutter i holkon, da klarer vi det. Så mye vet etter vi ratter. Men mye tog første kaffe og huksar, som skal komme til her whiteboard, talvene alltid etter, og skriva spurning, vimersing, et eller annet tanka, som vi i etskaranen, fra skaparseter førja, og hugsi at han nå, tan bølger av føringen som brenner frysnevne, kan teka opp til vikere. Så nu stekkerne løte, 5 minutter i holkon. Nå er det så høy vi har pratet med hver annan, kanskje eisne underviserne.
taut. Ja, I halte det som du tog seg at vi kunne fære i gang til atterspegelig, ja. Tid som du gångkjønne tid høyre med ganske, ja. Marsen to reker, Røyno, ja, Katla. Hugsi endelig om det her var vi mersing eller noen spurning, så talvan her som du kan skriva av, frutt. Velkommen Reienberg. Så færa vi til gang datter. Og det var lagt merke til skrona, og jeg vil si at flere har samband som har vi underviser som gjør her, vi helseverket, og til sjølvande til at Edskarøye rettelig tenkt at helsemalen, men skulle vi få et bedre til, og skulle vi få ærere vinkler og breiere, så var det så ser det godt at det var fråskaper sitter vi og en sånn praktikere og vitande mann som Marsten Moore. Så det har vært en stor glede. Vi færer nå at her var 5 framløver, og det har vært 6 minutter, og anker helt at det er ytterligere større tog, det burde rett og ikke nekker som ikke do. Men skulle ikke bare røyne hjelpes til at hver skjer, at halte togene, det er noe som ringt å stekke ene som midt i en setning, og det er ikke det som en prester tog med så eller gjør, eller sånn. Men hikk her, nå færer vi det i gang, og jeg nevner personene som så først tar koma av, og vi færer til nå til Nomi og Gregersen, som eisen sitter i Edeskaranon. Hon helsegranskare og prosjektleiere i Farken, helsestøren i PhD av Øtjenon. Henne evne etter hvitløyke og personlige medisin. Gjeve Nomi et klapp. Gjør så vel, Nomi. Og så også hadde hun spørninger, men det blir ikke for en 5 lio, så takker for det. Gjør så vel. Du har bare brukt her sammen. Hei. Du brukar handen lite väl. Ja. Okej? Du brukar Hassan. Hassan. Du brukar Hassan. Har du den där? Detta fick jag till. Har du med? Nu har jag det. Det är gott. Hej. Som sagt. Teknologi, ja. Ja. Jag är färdig att ha en appe. Här. Jag vill ta oss om vitlöjtje og personlig medisin. Til daglig så arbeider jeg i helsestøren, og jeg har arbeidet nok snakk vi Fargen verskattene. Så jeg får grøye lysendre om hva det vi egentlig gjør. Altså, det vi tar oss om helse og hvordan vi bruker vitløyde i akkurat arbeidet. Eller færre bruker. Først av et lån tar vi tar oss om helse, så man lukker som, for nå har vi arbeidet under nekk genetikk. Men vi glemmer sinter til at vi ikke bare okkar gen, vi er også okkar omkvarve, hva det som avvarskar okkon, og alle tingene bare fra fødsel til alderdommen. Alle tingene bare utvortes ting, til som vi eter, okkar luststiller, til som vi avvarskar av kemikalion, og okkar omkvarve, familieliv, alle tingene, pluss okkar innare. Alle de biologiske prosessene som hender inni okkon. Og
det är allt det här mindar och för vi är och åkara risiko för få sjuker och ja, åkara hälsa. Och tar man så huxar om vitlöjt och personlig medicin och nu har vi kallat det för faktiskt personlig hälsa. Så nu är på EU höststörnon här man arbetar vi att främja folkhälsa. Så det är alltså att den datan som man rönder samla in i motföringar det ska lyckas som främja folkhälsa. Och här är tanken, ödlig tanken att man kan lyckas som samla in imiska dator och det är ja, bäger från Lufröjlig men östern som spårnar kemi och ödlig tanken som vi kan spela in till. Och här också man så att här allt verder lyckas som input i den här vidlöjdsapparatet. Här man också en chatbot kan lyckas som förutsäga akkurat eller det var något utkast till hur vi kan förutsäga akkurat främja akkurat personlig hälsa. Nu har vi ett själva sort ord alltså då alla stinchen som vi lyckas att takas vi men också i mot kost och alla ser till lyckas som ganska ända mal vi att man kan kunde vi lyckas som samla data in så vi på alla mat att träna chatbotten och på akkurat att prata förska samhället och så är det vid livet här. Så det är väldigt viktigt att man lyckas som tillgångsstöd i föringen. Så jag vill nu ha ett hörstålande om det att det är viktigt att KT och plus data. Men vad är det för data där vi tränar på? Och då blir det väldigt viktigt att vi faktiskt gör förska lösningar. Att vi arbetar vid föringen och så vi får med detta för oss. Och i det sambandet så också jag lyckas som att vi lyckas som igång där. Hoppas att känna till fargenverskattlarna, men nu är det verskattlarna som är igång i några år sånt, men nu stäcker vi till 3500 föringar som låter gå i dessa verskattlarna. Här man samlar en rikva datorn in. Bäger från att göra oilövkanningar, biokemiska kanningar, vi snackar om proteomics, transcriptomics, ödlighet, maten och så vi kan mat och göra blårönton. Plus att vi har sport in till i misstänk, alltså hälsan är kanske sjuker folk har och röjning om det räcker och alla tingene som vi på en eller annan måte kunde vi samla allt det här och härför AI eller vidlycke är hjälp och kunde lyckas som till göra några möjligheter att kunna granska och just ner alltså att vi kunde sammanköra imisk slå av datorn och en rik eller en stora mångd av datorn och det är akkurat som att det händer inte tjötar än ej här råknar vi, kan man säga. Och tanken är lyssnat här, har vi börjat på det här, så också man är imot till personlig medicin, så är utgångsstöjet centret här att som nu är, och ja, kanske inte ordet en långer, men tanken är centret här att du kommer in som patienter, så har du några symptomer, och så förstår du vittjar. Välvitande att det inte är så få som man avgåen av hur vittjärna som den första vittjären. Så man rör lyckas man finna här vad är det? Hur kan vi göra ett sorgsystem bättre? Så är det att få rätta köta diagnoser och rätta vittjär lyckas som i på en vägen kan man säga. Vi vet att hvis man häcker efter FDA, källor från FDA, så vet vi att medicin rickar öl i på folk. Och det är ofta döm att det är vid diabetes. Diabetes är också vid att någon nordisk som har granskat i diabetes och i sådana kvar. Och stadsväck har det inte en vittjer som man kan säga få en öka på en vägen. Så det är också som att det är ro för förbättring kan man säga. Och det här man också är det vi personliga medicin. Gå så kunde vi lyckas som tar vi få en kycklingabölk som kanske har diabetes, men vi vet alltså symptomen är kanske tillsammans, välvitande att orsaken till sjukdomen är slett inte lika för allt. Att tar du ger så är det imisk hos vilken viskar för sig. Kunde vi lyckas som dela dig upp, göra underbalkar så att vi kunde lyckas som bjöda dem och rätta vittjer från början så att vi vet att det är rätta viskna från början. Och vi inte lyckas som avpröva mediciner och så att det inte som man vet kunde ha stora biverkningar. Så lyckas som det är så att en öliga man kan huxa och inte fram till er chat och ja nu har vi så arbetat vi i farken nog slunche och jag huxar snart här vi att
när man snackar om personlig medicin så är det syndret till att vi får kunna fortälja dig om han vet som du först det rätta. Men jag har också upplevt att jag finns har folk som möter upp till kaninjerna som kan faktiskt ge mig en lista av tar medicin så säger jag ger det så du varst ska det för medicin du tog för att fortälja mig vad för medicin jag ska bruka om det är rätta. Och man följer sen det en early uppbörd att vad är det man egentligen har sett igång. Då är att så att är det som man inte men är vi liksom klar till det. Och det händer tjotare än är det som här räknar vi. Och då är det vi att ta etisk ätligt till detta. Det är vi att självs är jag rättren. Tur öllanek ta vi vet ha alla så vitarna alla så datorna vill jag för det som vi fortäljer dem och om det är man klar över vad är det egentligen för dator tror jag att det räcker som att du först finns jag vita sälja att vi tar som kritik så vet sig att så det är så att och det är det vi tar du har en patient som bara kanske inte öllanek att få en vitcher och som lukka som du tyckte hoppa så tar man på en eller annan med ötlån och som hur kunde vi göra det på en mat så att det blir så vi inte glömmer lukka som människa utanför det och här halt är att vi det för kanske ha en firmon sälja som granskare till det är vi det så tatt på människa hvis du arbetar med så en hvis du är i New York eller du är i kanske København och samla data inne så är du kanske inte så med gång till folk och du glömmer du kanske att det är människor utanför data som är alltid är det viktigt och det kanske en 4 månader så vi har varit för är att vi möter folk som är här i Värskatland ut i götene och det spyr in och men samtidigt en ölig uppbörd att vi gör det rätt ja och det är allt och det jökna skickna och just när att vita vad det är egentligen som vi arbetar vi och så också är det vi datavänt alltså nu är det ölet det är som att köra och också bara video hälsostorn och vi har öllvärja skojna för ChatGPT och arbet lukas som hur tanken är vi ska bruka det på en hel så enorma mängder av datorn och hur ska vi bruka det rätt men allikaväl det är som att du henne heter reglerna om att du förar inte så system via den datorn det är som kvar är det kvar där och det här som en sån mindset så vi alla de må vänja och vi är att hur så gör vi det på en trygga mata så att det är virligt och att vi ösnen vet allt och i kvardaten är det så på den matan så hade jag ösnet till att jag lägger upp till att det är vid i förrjun kanske att jag gör förska lossner och ofta huxar jag att vi är så lite och hur skulle vi virkliga bara göra och äckna men det är väldigt viktigt att vi muntligt skikt att vi vet akkurat att det är det som ser där hur är ägång till där men samstundes är att systemen skulle tränas på förskadat hur ska vi se när konferensen utan att vi blir lukka som är tränade på hur vi det så ja, så är också östen bara just när är ötlis tingen och östen mot lapper att ligger några apper där och som granskar som stonar som har så tutniga migla dator och att vi inte glömmer från människor utanför det så det alltid är ja tack så mycket jag har med det tack Hjärtligt tack för Nomi. Så färrar vi på till Jonge Godsen. Hon sitter eisne i Eskabranon. Hon är lejare i Roanon. Och hennes evne är vitlöjtje og äldre ökje. Och från nu av så får jag bruka her mikrofonerna. Detta kan bara bruka henne. Det är närmare. Som har stand her, ja. Bytta till. Så tek du her til hvis du ikke skal.
Martin, nu det enda det här lika, men det kommer ju bara. Vad tycker du, Janne? Faktiskt. Ja, och igen då. Det Er det herfra? Nej, fra her. Så er det. Ja, nu blir det alt ut. Suttjørt. Så må jeg ha noe på. Det er suttjørt. Det er så pikket litt, ja. Skal jeg ta hese tån i hånden, altså, bare? Ok. Vi har ikke hentet hvis vi andre, men det er ikke vi. Jeg går når jeg lager morgen, og jeg som han sier, jeg gjør ikke godt sen i løye i roen, og jeg sitter jo i et skara. For til at jeg kan synte om vidlig og eldre røkt, og muligere avbjørnger og ikke spurninger ut i samband. Hette er Karina og Paula. Karina, hun er hjemme i hjelp i roen, og Paula bor i Glevro. Karina brukar cirka halvan timen jag från vikna för in till Paula och ger en stor socker och morgmat höjleva tossa vi en spyk och sån sove och sån hevda ta flänna och gråta och pröva söver om hon fortäller om pappabottne och ombottne och länkombottne och Karina fortäller om tjejchen och att hon får läsa 20 år hög och andra sånt ting. Paula har aldrig då av Karino och Paula följs inte ensam. Hon följer inte ensam. Hetta är Pepper och Sara. Pepper är inte Sara cirka 2 timmar om dagen. Han gör det samma som Karina gör. Han letter Sara i stolsockar och gör morgonmat och höjlva och trycker sig höjlva av en kiven och tar sig en spyrk som hon sover väl och sån hevda och Sara flänner och gräter först men det då Pepper inte. Men annars har jag en god relation. Alltså, det är gott nog för Sara och hon har aldrig då Pepper. Och hon føler sig inte ensam. Robothögnen och vidlöj är jag visst som hon var en naturlig pastor av äldrerökne. Korsen inte är hemma till åkon än. Och vaxande tal av äldre truscht och äldre och manglande starfolk kräver nu inte lösning. Robotar och vidlöjskipaner kunde avlasta starfolken i rökne. Och tackna spurningar om empati och mänskliga nerver som vi då har plöjt nämnt det. För att göra några dömer om, alltså på några få dömer om vad tacknen är det och här som det brukar när vi äldre inte så är man i Fräkland och Japan och så här man en robot som lytter och flyter. I Skandinavien brukar man negta som Maria och sen nämnde vi nu kallar det för fylgesvagnar till sensorer men det är också fylgesvagnar till för synd långre än vi har sensorer till fylge där jag någon Geranstein jag någon Atlanta i sälj ut hem och det brukar ösne och här som det så finner föll och vanlig rörslemissor svön och andra registrerar så brukar man ösne tökne till kärfästing här då tåsar kärfästingen inställd för att skriva Anna att du ska dokumentera och ge höjlva och ge du så glömmer det så minne töknen jag kan nu måste minnas att godkänna till att du ska vart du ge höjlva och Anna och ge köratlaner och vaktatlaner. Det brukar man faktiskt näkna i Danmark men det flera väskatlaner körat och jag har med oss i Danmark. Och så är det Pepper som nämnt vi han är bara öna mångon som blir brukt alltså som är en pastor faktiskt integrerar flera röktare i Holland och Belgien.
Och så Harvard University och IBM har så mentor en vidlyckes skipan som kan diagnostisera, inte bara för krabba men andra ting, men också demens som kan straffas av åraval till dem sådana tal och oreg. Och det är ju HN4, Alzheimers. Så det är fyra månader och möjligheter som man kan sitta i tecknarna och i vidlyckes. Det är ganska strångt och misskillingar med starsfolk. Det tar snart om det ser rapporterna. Vidlyckes rapporter löser rutinuppgifter och ger starsfolk nummer 2 till omsorgen rökt. Det minkar om øynse med sosiale roboter, pepper og ånder, kjøver samvære og virker stimbrande for kjenslige velvære. Det er nøyvare sjælfesting, tale til skrift, sjåtarskrassettinger til dømes, når høylværen er given og måltiden er eten. Vidlykkes kittjer ved boven at han ikke vil glemt. Ta minner av at du skal gjøre tingene. Større trygg, du kjøter avværing, altså sensorene skal sette fall og regler rørsle eller vanlige apper og bo fra på en av veien. Du kan gagnet av dater, vi nekvån skal sette en dater og gå over vidlykkesgrøyning, så kan du avvære om at en eldre er vant for dette, med om vant for til dem spørbrunn eller fødseltrådte, og med om kognitive brøydinger til dem spyrjan til demens. Og det eldre var mer visken, det aktiverer og stimbrer særlig fysiologisk og kognitivt. Og så bygger det langere og gikk noe hjemme, og det tar vi død. Vil jeg at jeg skulle gjøre. Og det vil jeg det også selv. Så det etiske spørninger om moralsk arbeid i norsklinje er vidlykkje. Altså, kan vidlykkje avløse menneskeslige nerver? Er det etisk rett att låta en robot samskifta vid en äldre person och ge törv och omsorg. Det mest är därför känslan av att vara sattor och hörtor. Och självrej och viring. Känner den äldre sig framvis råa i äkna livet av vidlyckje texter av personlig omgivskiften. Kunne maskiner av tillvild taka avgjer som avvarskar viringen och brukaren. Så datorvärn och privatlöv. Alltså skulle sensorer fylltje ögonen allt samdögre och kvar ätgång till datorna. Hvordan trykker vi at personlige hälsodator ikke vil missbrukter eller selter? Rettvis og ätgång. Få alt som mulighet bruka vidlykke eller være som settelviks. Skapa vi et A-li eller B-li i eldre røktene. Her som må få menneskeslige røkt og ånder, bare maskiner. Avkjørettrykk for rapert. Om en vidlykkskipan teker en skøyve avkjør som får alvarslige avløringer, for ber så apertene til det syntosum. Til døme som en sensor ikke registrerer fall, eller ikke skøyve høylevoksgrå, hvor det er så apert. Så fjerskotten røkt. Altså finnes vanta for røkte vil standardisere og menneskeslig ta en femte algoritme. Og kan noen fokus og effektivitet gjøre røktene kaldere? Man tar seg om høyder hender selv om det ikke er mer kaldere, mer ufaglige og tøytninger av samtidig vil brukeren grøtt opplyst og ikke samtidig og er vidlykke vil et lasassåret ved teknologi. Og skilja folk ved demens eller kognitiv trobeløkken hvert det ikke var samtidig til. Samfunnsliv og etisk arbeid. Det er øyer at gjøre skrøyer med annen gang der. Lovarversk. Men vet at det har vi ikke lovarversk innan vidlykke. Og arbeider på det for å være mot misstykken. Og det er etisk om tøystøven. Tøkken er at være viringene og kjølreid og tøyme som brukerne. Norskland er ikke gjøre skreia, men heldur styrke om luskaske og trygglega. Løsningen er at jeg har hatt for jaunratte og rattvise i etgångt. Og datavernd og privatløv er jeg vil ha tidsen i største alvor. Takk for det. Og vi får av å gjøre.
nu færa vi til kollegan som Mario Lomaklet, søknaprester i Kristianskirkene. Hennar evne vidløyke og kyrkjan, og i øyla spenter å høyre. Det må jeg si, gi meg en eisen klapp. Takk for Marion, kom. Ja, høyre til mjøt. Først. Ja. Det en lysande paddelmynd vi Charlie Chaplin fra 1936 i filmen Modern Times og i merker Nøymøtans tøyer her han stender og arbeider vi samlebandet og røyner at fylja vi. Nå Chaplin tidsen ur samlebanden og tølmenne sett og stegen at gjøre arbeidet som Chaplin gjørte. Hetta hava vid gautidje. Fyrsta tølmenne siksta vera komme i 1939 vi elektro, som han kallast. Langt ta byrja vid så smått at seta robotar og stegen fyrir menneske og tar gjere okkara arbeid. Pera vida flakavirke, så koma fiskarner av samlebandet og vera av tølmenne skilter etter støtt. Det som arbeidsfølge gjør det over. Hetta har vi gautidje og gautaka. Vi satt å si gledast at dette arbeidet og i fyrr var harsht og krevjande, ja jaunan var av menneskjanslitt, nu kan være gjørst av tølmennom. Vi har ment okkon og kommet videre til next level og i merker nasta stige, det vil si 8 sti videre inn i høtte. Vi vid lujgenon og i merker videnon lukt etla tilgjørst vid. Vi har ment okkon så nekv innan vidlujge tøknen at hon nu arbeider, ja hoksar og skipar fyri okkon. Vi kunne gjeva vidlujgenon alskjens kunning og vidan som vidlujge så gjerne gjer til dømes til en tekst, mynd, sang og så framveges alt etter innskje okkara. Hva ombøn vi hava til vidlujge. Fyrr har vi sett til vi hava se, og vi hava hørst til vi hava hørst. Men nu troblare og torsførare at skilja i middelen veruleika og overlitt etla oppspunne. Men vidlujge ikkje overlitt, men veruleike. Sannrøynden at nudja vidlujge tøknen setter nastan luika nekvar etiskar spurningar som hon gjever møveleikar. Kunne vi iverhøver hava alit at her vid suttja og høyra og det? Og hvordan kunne vi hava alit at her og vid suttja og høyra? Veruløygen at alla stene verur tåsa vidløyge, og hever kvarskje atlaner etla kjensler. Hever onga møyning satt etla falskt, ratt etla øratt. Vidløyge setter år saman og meknar at håndtere øyna stora mångd av tekstet. Vidløyge av arbeidsplassum og i høymon okkara av imskan hot. Det kommet fyrir at vera. Spurningen vidløyge hever plass i folka kyrkjene, etla kvæd fyrir plass vidløyge hever i folka kyrkjene og kristnon samkommun. Arbeidet prestens og kyrkjenar omfavner fløyre økjer og oppgaver. Omframt taler og prediker til godstjenestene, ja, døper og vuxler og anna, så det samtaler, salarøkt, nærværa, omsorgan, nasrakærløyge og kristne fellagskaperen vi ødlån tess imiske nøyegavon, tutningar miklar oppgaver. Her samskifte og samvera liklar år. Skilvid
har vi et menneske finne som gave av tog av videre og skapa og i mynd Guds. Vi kjenner vidløyke og gjør noen imenskar apper som Chat GPT, Bing og Copilot, og jeg har mulighet å skrive sånne dagsens prædiker, gjøre sammen omtøker fra kyrkjerasfunden og bøken, gjøre iverlig iver tekst, jeg setter vi kommende spørninger til teksten og veite utblåster til aktiviteter vi badna og konfirmanta virksomhet. Sommerløyes kan vidløyge gjøre sutt utkast til heimasøyer, kunningarvengar og at løysa tiltak så alt snøkkere og penere. Sommerløyes utgjørende stenen, det er mange mennesker, yngre og eldre, som hever AI-vin eller vidløyge-vin, som de tåser vid daglige. Han er tåre aller beste viner, og her kan vidløyge være vi av jælian hot, og minka øynsomme tja følge, og være gauer samtale partnere og i terapi. Men det er også etfinninger samarbeidder, og sier at talgilding er høvesårsøken til at mange mennesker har så ilt i salene og i det. Hetta er tog at det er færre løter, her folk er sammen, og nærværende fellesskaperen vikner. Avhåverst er at vidløyge vinner fram av øtjon, her øynfyrer fav om Aron Sujane aldren har sagt at det får henda. Tog, ja, og tog at det krever sosialt vid, innlivingar evner og kreativa hoksan som øynas verelig menneske heva. Ta 500 år halte fyrir trobåtene vær i Wittenberg i 2016 vær som en rønt oppa framtøyer kyrkje, tålmenne og kallast Bless You Too, sett opp i Wittenberg, og kunne til løse sikningene i verferande følge og i verkomme. Så gjerne heva tålmennene Santå og Celeste ser dagsens ljøs. Hetta er å tålmenne til personlige andakt og samtale om troa relaterer spurningar. Hese robotar voida best svær og er given framan undan, som å løyes bøner, skriftstø og anna luknande. Men vera hesar funksjoner mentar saman vi til dømes Chat GPT, som mennast hei vi ætlite at heka seg av presta arbeidet som predikune og salarrøkt. Og ta vera atler trobeløykar og tjætjene, og er tenkt at hei som vittløyke flott mitt inn i luiv og virke kyrkjenar. Spurningarne vera hver øyer atler her holdt vi kvom og personsopplysningarne som et slukt tålmenne kan sauna saman. Kan vidløyke teka staurar avgjerer og heva apert? Og hver hever apert fire hva robotpresteren sier? Nu vidløyke kan framløye imisk mål, og etter lykna tale og ratter tja folkene, kunne vi spyrja om robotpresteren til døme skal slippe at enderoppleva en avhildnan, men farnan godfrøying, og kan skal tåsa vekna han. Vidløyke møveløygane er og mennesker. Men òsene nekver etiske spurningar fyltja og i kjallarverden av tøknene. Til dømes, hvordan vita vi at det som vidløyke sier er rett og satt? Og vi må spyrja okkon hvordan vi handfæra okkara data og personlige opplysningar, og nu kyrkjebøkernar. Hernast ber til å spyrja om vi kunne gjerast arbeidsleis vi at tålmenne kunne komme i okkara sted. Vi standa fyrir øyne kolvelting, mål, mentan, skole, halseversk, allmenn fyrirsidning, vinnan
og Folkekirken standa fyrir stauron brøydingon som kunne avvirka livskarmar menneskjans. Vi liva ui noen talgildum veruleika. Og hetta kan vera reiande og gjøre okkon øttafull. Men vi nødt til at vera vi ui tujene, vera kyrkja ui tujene, og teka i møte heson ambøynon som vittløyge jo Vi må tåsa hverjar etiskar omhugsaner og lovgave vi må heva av økjennom. Da vittløyge skal vera lodtakande parster og i okkara kyrkjo og samkom og løyve. Vi øye ikkje at øktast, tog vittløyge kan ikkje komme og i okkara sted, da hugsa ver ta menneskenslige og manna vire. Og her hugsa jeg særsterklige ta verulige og menneskelige og nærværende, egna braie, djupe samtalene og taknarskilde. Vi tar imot livande årenon, Herrans nøye sykning og ljøer fra vøkko til grøv, firegjøving, og tar høyt og hendene, og tar og møte okko menneskjon da vi kommer inn i hendan høymen. Tar høyt og hendene og i kuina og okka okkon. Tar høyt og hendene og stola og vera rattar okkon tjøknon alt luiva. Og så må løyes tar høyt og hendene og vi halta fast da vi færa ut ur heson høyme. Så må løyes hin kærløksfotla omsorganen og livande og tenkt at høyta kjøt hjertanon og slær sunne først og slø og gjøver sanna nærvære og samkjensle og i glede og sorg og i middelen menneske og i liturgi kyrkjonar. Hetta hjerta nemande. Tui hver menneske helt særstakt. Vi synne helt særstøk og søve og samløyga. Hetta kan ongan tui gerast samlebans lyknande. Men da hetta sagt, må vi så korsene være kritisk. Væren og meta hvordan vi fyrir halda okkon til, hvordan vi nøyda nutøymans vittløyge tøknena av skila besta hot og i kyrkjonar tjenaste til tess at gagna ötlun menneskjon. Atronavur hever lenga sivenju fire at tilpassa seg tøknelium brøydingon, og vånande fer kyrkjan framhaldande at menna seg og tilpassa seg vittløyge av en slukan hot at kristne gledebåskaperen varvøyder sin tydning. Vire og vikommande fire menneske. Takk fire. Stora takk for Marion. Ser du avhåverst, eisne. Så kommer Marsten. Det er 2 Marstener som vi skulle møte. Marsten Tvete Zakariasen. Han jo professor i just teltefrøye, rektor her av stedet. Og hans evne vitløyke undervisning og gransking. Gjørs vel, Marsten. Ja, takk for det. Ja, jeg håper du hører med, og nu blir jeg kanskje syndig kjeilig at han kommer, at han er en prest, så det blir syndig moratorisk, men da vil jeg nevne, nå tenker jeg til evne opp, at han ikke på haven hever nevnt vidtløyde som nega mamma tenker seg av i katolske kyrkene og skjer, og et øyla tøtning mye for samfunnslig menneskene, så det her har vi et samband. Jeg får at be et helt annet sted. Jeg kom fra Teltefrøyene,
Og har vi alltid vært opptidsen av spurningen om hva oppgaver kunne telte løse for jeg. Og det blir vi at løse matematiske oppgaver og så videre. Og nå vi kommet nok så lengt. Så han ivskipet spurningen som jeg alltid pleier å sette, og han pleier å sette at jeg har tåset ganske 20 minutter kvarter. Jeg får bant inn igjen, og uten å si en dag om taktene til spurningen om færre telter og vidløyde, så lurer han til at gjøres bedre enn mennesker til å løse kognitive oppgaver. Og da mener jeg at oppgaver vi bruker hele tiden. Og Sverige til å si kanskje 4-5 år siden vil Sverige ikke hette som kommer nå, men jeg har alle serieføringer, og jeg samtidig om at ja, punktum. Men den store spørsmålet nærverda, og det er kanskje på en annen måte enn det fyrslag. Så alt tyder på at lukka mye hver oppgave vi kunne formulere som vi kunne sette åkne gang og si oppgaver, minst det er ikke det helt menneskeslige, det er som enkle oppgaver. Så vil man kunne, så viser takk nå at teltene kunne faktisk gjøre det minst godt, eller kanskje nesten bedre. Og til her vi av hen. Et døme som vi nekker fremme til vi kører bil. Her vi ikke kommet til en, men jeg pleier alltid å si at det skal nok komme. Og til reisende godt av det. Når det er så sagt, så vil jeg lukke at her og en rapport. Og nå har jeg faktisk også nok snakket om størv eller profesjoner. Altså til at være prester til dømes, til at være laktene. Og her har IMF gjort en rapport siste år til om hvordan kunne de indiske profesjoner ble avvirket av vidløyde. Til å si hver oppgaver kunne man se for seg at vidløyde kan ivettake, eller skumpa borster, eller kan vidløyde faktisk heller hjelpe som profesjonen. Og her en figur som jeg alltid nok så avverder, som jeg lukker vise til kun, og dette er noe som mennesker at inn. Dette kan så ikke arbeids ut om noen år. Hver prikker her sværer til en profesjon, et slag og starve. Så en laktne. Og til sånn fra vinstre til høyre, så medtidgen, de som ikke mest til høyre, til starvene som her man kan suttje at her oppgående var løst der, her vidløyde øle vel egna. Så kan man si her en risiko for man kan bli skumpart søys og vidløyde kan iuttaka. Og for man fra nere fra opp etter, så det til starven her vid meta at her må et menneske liksom standa i front. Det her tås at om skolelaknar og sånt dit, og vast vi tar eisen piloter glömmes ikke også som at lente var om vi en robot framme fremst til dømes. Men vi bruker jo roboter, altså nå hører det Ukraina og alt militær, så det er ikke tog jeg det ikke til. Men tidligere vi at det som vi lagt i alt helst vil jeg lade vidløyde tidligere avgjøre om min helse. Men her til suttje her er nok større som mest høyre og nyast, sånn som sølefolk, boskaperføringer, det er ikke sånn relevanta, vi har negativt gjøre granskere av oss og nøytjen, vil jeg være litt ned til høyre og kanskje nye enda. Så det heter øyelig over. Så det er det som, men spørsmålet er her eisen, hva er det vi mennesker vilja? Vi vil gjerne være at mennesker stender og synes det enda og teker det som for en avgjører eller handler vekkene av mennesker. Jeg må bare si at det er ikke lagt. Denne greien kom ut her for noen døgn siden, og det har vært en bank i Sverige som heter Klarna, eller Storrein, som er en sin særlig bank i 5.000 startfolk. Det er søtt for en år siden at nå får det at skifte kjendra folk ut vi vidløtje, og det skal ittaka oppgaver, det er mest rajavar, bankrajavar og så videre. Men nå leser jeg her for noen dager siden, at nå får det sette folk at det er Jack Short. Og det som er nok så avverst, det er faktisk det sitatet som den sier, at vi tar, altså man har bruk for eisning av banka, og i søste enda, så har kontene bruk for å kunne ta seg ved mennesker. Det er sikkert som det. Og det er en ting man kan få av vidløse jobb seg ved, men vi er så sant mennesker, vi tar mest og beste relasjoner til andre mennesker. Og til her det liksom det ender søstenda. Så dette var en døm om at ja, det hendte nek, men vi skulle lukke å finne det rette balansen. Så får jeg lukke inn i det som vi var bina siden om, og til det med koppling til et evne. Til undervisning og gransking. Og min spørning som jeg pleier å se, det er fervidelig å brøyte undervisning og gransking. Og her er Sverige ja, så er det gjort. Men her vil si at vi vet ikke hvordan. Og jeg kan si ikke om noen tanker om hvordan det kan for å gjenge hva vi så ikke gjøre. Og det var sikkert hårstømmer fra skolen og årene at bøtten her er det dømmer ur Danmark her
Vi vet at nærmengene bruker vidløyke, og det som trobeleisen at læreren der så helt trygge vi at de har så lært at de skulle lære, tror at de har fått hjelp fra vidløyke, og at det dømer om årskarakter i en gymnasium i Danmark. Og her har man sagt at her kunne nærmengene risikere å komme inn til en sånn stortla berønt. For det lukker trygge at det skulle ikke årskarakter. Så att vi lukkar ta en samråd och lukkar trycka att du vill kan. Det går till en uppgåva allt det blir fint men jag føler mig kanske helt sikker vi att och så vidare. Eller att det kommer en diskussion om dynamiker och vi har finns touch eller tjej och så blir en dialog om det så men fint lägga ta en samråd och så ta det härifrån. Så det då om man vill spåla sin dratter och man nötla bra ut den här tillgång till som man annars har haft. Så stora spårningar för det för förlaga vi där bruk för framtiden och man kan se att så hittar ni döm någon här till vi kallar 21st century skills eller kan kalla det så den över parten här som vi kallar vitan till inte i med att här vi vet lite och allt här färdigt länge ända alltså allt det basala om det så bibellära eller till hackfröjd eller kemi eller vad det är så vill vi lite som vi säger allt det blir bättre och att det är helt konkreta fakta kunna svärspårning och göra stora analyser så är det inte nu till för att komma men då så komma till skills alltså hur så brukar vi det så i praxis och i samhället så det sinna gamla hur så brukar vi det och klagre hur så är vi som människor vad är våra karaktärer vad är tycker kvar mod och så vidare. Så är vi människor startar vi, men trobeleisen är att vi kan inte sända barn ut i hemmen och inte ha stor på det översta så det nyaste så gör någon mening. Så vi har startat bruk för det. Barn ung lär att rockna och skriva och allt det passar. Så temoin och det alltid utlärs samt om och vanligt för det helt bröta sig. Men det blir en ganska en annan tillgång till lärningen och det ska komma in då. Här ett gott YouTube-video, men det är faktiskt också kända för som heter Derek Miller som ger imiskar videor, men han har gjort en här nyligen om att vi brukar vidlöjt i undervisning. Och jag har alltid hans här poänger och jag gå. Och faktiskt han säger att titeln som du sitter här, what everyone gets wrong about AI and learning. Det är väl kan se kanske här vi långt uppfunna bästa modellen som finns, nämligen den klassundervisningen, den människosliga läraren. Så i sista ända så handlar läring och så är eisen om motivation, om att stola som människa. Och det så kan man inte bara lära vidlöjt uttag, alltså det kommer att rycka väl. Och att klassa vara så vid det sociala, så 4 gånger i en klass och så vidare, till ringt att starta ett land faktiskt omöjligt att starta. Det är hans poäng. Men han säger, vad kan vi så bruka vidlöjt till och i undervisningar höpe. Og her er 2 ting, og jeg er forstått samtidig, som jeg har vært noen utskrifter. Det første er det gode, det settende er det minne gode. Det første er, det kan være en fantastisk tål til å gjøre det som er personlig atterpå. Altså, du kan skriva en text, og så kan du skriva videre, kan helt med til, har vi gjort noen feiler, og så videre, og så kan vi ikke spørre, ja, men du har gjort hatt, men hva vi har, du mangler kanskje hatt, kan du lukke arbeid videre, og så videre. Så en personlig coach, altså en eintlein, og som nå er ikke hva som helst, det er ikke nye med at det er for å være størst, vi har blitt størst eisene i undervisninger høpe. Det hadde vi til eisene vi nevnt av øren her, at man bruker tøktene til læring generelt. Vi nevnte første hjelp, hørte det eisene hjørne. Men det settene er så at her trobeleisen som er at vidløs kan være som en sånn godt man kan hoppe latt. Du skal lære å skrive, så skal du lære å skrive. Du skal bruke tøy, det krever ikke vending, det er ikke tøymer. Så den inte spelar sig vidlös. Jag har just lite skitsar, jag kan lycka på så där och så allvarligt läraren. Det lär man inte väl. Så här det som kommer i sista ända, det handlar om hur så kommer ut få sig träningen att veta att man ska spela instrument, där man ska spela utdratt kräver det vad timmars vändning. Och ta vidare samma vi att hvis man ska då skriva eller malbera sig och så vidare, det kräver vändning. Och här är det så kan vi vidlös kan vi liksom vi toppar luktiv och så kunde vi. Men det är poenget här blir inte till. Så här skulle nekva timmar läggas alla gå. Så det är till risikon nu. Och för att lycka nämna helt kött nekra och nu nämligen till tosmetik så har det gott hos en paradoxer ansökning.
Her en stort grein som kom ut om bruk av vitløyde undervisning. Og jeg fikk ikke kjøttjøkken, jeg kan kanskje flere detaljer settene, men jeg tøkken bæg en vin og en fortjent. Det halvdest jeg så døme Janne, kan hjelpe, men eisen er liksom en, altså man, faktisk lærer man ikke nek, til man bruker vitløyde. Hun donalig og tog og kjølbar som hos en ermarskinger. Det har vi eisen hørst. Hon at komlig, men eisen ermarskande, og det handler om eisen at hava et lykke ergang til tøktene. Sustenta. Altså kan være onker nærmere kan kjøpe seg vidløyde som sin dødøyeren til som hin sønner, og så få det bedre hjelp. Og så gjør. Her var ødelykke ergongt. Og det siste så at her som vi eisne å se, nå til vidløyde kom fram, at det første var vi skulle banne etter dette må slags brukast. Og ta det inn til at hvis man banner okkur, så det da blir populært, så rønner folk at snytte et eller annet nå gjør. Og det er ikke paradigme som mange. Så til man kom til nå at vi må rønne bruka vidløyde i praksis og i undervisning og så gjør. Så hadde jeg da stått uka, jeg kunne sagt mer om det, men bare i utskrifter. Og så får jeg aller sørst å si syndrom gransking, det er sin lov. Og her vil jeg bare si at her er ikke konklusjonen. Men jeg har en nok så stort kanning som gjør det. Kom ut helt nødlig, for en 2 uker siden. Og det var et kjent av tøyer i The Nature, gjør en kanning, mittelen tarra lesare og granskare, altså en 5.000 granskare i alle verden, innenfor det 8.000 livet, som vi slukker til det. Og så spørs jeg om tarra, hva det helt om å bruke hvitløk, særlig til å skrive greiner, visnølige greiner. Og jeg er bare en spørning, og det har stått lenger stor åsemje, mega stor åsemje. Altså det er ikke konsensus om hvordan det skal brukes. Og det kan jeg ikke komme til å svære i det, for så vidt. Men bare for å vise et døme her, en spørning som det spørte om til vi at som vi eisen nærmere bruker, jeg skriver et utkast, en grein, og så blir vi til å hjelpe meg å pusse det. Gjette livet. Gjette det flott og alt det der. Og til den fire spørningen, og her også med på den måten at 35% holder til finansielle. Det er ikke problem. Her 35% sier, ja, men så skal du si at du har brukt hvitløk. Og 20% sier at du skal ikke si at jeg skulle si hvordan du brukte det. Altså det er som et prompt. Men bare 20% sier at det er skulle ikke gjøre det. Så det er cirka her vi der. Og det samme er vi omsetting til det settet døme. Hvis du har en tekst av førskolen, og nå får jeg lukket videre og hjelpe meg å omsette lengst. Er det eisen ok? Og her er sint det samme minstre, men grunnleggen kan man si at det er ok, og vi merker ikke om det. Det er ikke som man sier, det er ikke ok. Så innenfor granskningen så er konsensus at ja, vi kan godt bruke vidløs til å hjelpe oss, men for man i detaljene så står man å bruke vidløs til å skrive et resumé, en grein, eller blir vidløs til å skrive analysene. Det er står man eller en konklusjon i en grein. Og det er en no-go, det er helt tydelig her, det er ikke ok å bruke vidløs til det som vi kaller peer review. Altså, han som skal møte om man er grein, han kan jo ikke bruke vidløs, men det er så ikke ok. Så her, altså, men det er støvann bare nå, og i granskningsresultatet ut, jeg har det mest interessant kan ikke gjøre, og vi bare er vidt avsemja. Og policy så er helst på plass, og så gjør vi det. Men det har stått lenge at det blir brukt. Og til mer akseptabelt enn jeg har faktisk vant. Så det er her det er. Og du kan helst si at dere bøtene, de må ikke bruke det til. Da granskere, om du bruker det, så er det vel, altså, så er det vel ok. Så, yes, ok. Det har stått da, jeg vil lukke enda, og det er faktisk blitt sagt flere for her, at menneska handlar ju inte bara om att lösa uppgifter. Nu säger jag att det är bättre än människa att lösa konkreta uppgifter. Vi är inte bara en uppgiftlösare. Vi är ett folkmänniska. Och här kommer en skåra rapport ut helt nyligen från UNDP som är till STN för männing. Och ta sig om hur vitlöjde kan bröta och männa alla världen globalt kan man säga. Och här är en konklusion här som är inte länge, men i alla fall ända vi henne som du lyckas läsa den igen. Men den nästa talangen var, men det handlar i stort om att vi människor är mer en problemlösare. Och det ska man alltid minnas till, och det är att samla på att man ska täcka. Och då häver, och det sista sättning som det står här, hur så kommer vi egentligen bruka dessa tökterna till att stola människorna av alla världen av samhället. Det är det system vid tökten är där. Vi skulle bruka den, vi skulle ha gott samspel mellan människor och tökten. Tack för det. Stora tack för det, Martin. Så är det gott. Vi har en halvan timme etter, og han atler vi eisen bruker vel. Klarer det å reise dere lykke? Bare reise dere opp og gjøre også over. Vi øksler noen fremme etter og atter etter.
Ja, en präst han då ordentligt väl. Alltså tror jag att vi skulle läsa från några borsrur. Det är inte bara hött och hjärta vid reise ett lika. Är det gott? Gjørs vel å se det gunnirat. Så færer vi til den sørsta, og til Marsten Moore Olsen, som kommer å si noe som heter Hvitløyke. Og Hvitløyke-kjerve, sender hoar, etter det? Sender ikke hoar her? Jo. Og han rettelig interessant for åkken ødelt, og han lykker som drever sammen og han vil fram og han hikker etter hva henter i førjen, hva arbeider vi i her, og han ønsker at førjer skulle arbeide sammen om det her. Og nå er det spennende å høre Marsten. Nå får han ta året eller iver herfra, som leie Palporsfonden, og Arne Iset Meniers for å takke Katle, heienstøtter, som akkurat er kommet der, som faktisk skriver til åkken og i Eskaranon, så spørs jeg henne klappeisene. Hun akkurat kommet der, det tror ikke viker så igjen, cirka. Og hun kom bare til å ta seg av disse stedene. Og det hardt, men hjertelig takk for det, akkurat samstad vi til Katla. Du har stor antydning for stedene. Vi kjører året til tøyen Marsten Moore Olsen. Takk for det. Som jeg skilte til her, Berger, så ringte du på han. Han var opptøysende. Han nødt til hele. Jeg har så ringte jeg gammel gærlig, det er alt så nødt, men jeg vil vi alt annet år nå, og til rasten, Skipa 4, Fonton og sånne. Og det som jeg har lagt mest til, det er til at interessen av hun fyrir er veldig store, men han ligger ofte i smaven lommon ute av fyrtøkken og stånen. Og stånene selv er ganske så store, at det har ikke støve til hva man skal gjøre. Men her er noen startfolk som tog med det ordentlig vel. Og det er så det som jeg har lært av Esnir Halva Ørnarnon, at det finnes ikke forum for de folkene at hittes og at ta seg om tingene. Så tog har vi omkring ganske skumpa med løsende i gang, men jeg har ikke styrt til at det går at gjøre et forum til det. Så atlan at Stonar og Fyrtøkker kunne sende startfolk ui det her nettverket. Så når man får en rikkebordsjord bare vi og utveksla erfaringer og vitan og sånne, men atlan sånn til at det får alltid til Fyrtøkkerne eller til Stonene. Landsbokasavnet er som det første kom vi, som det var bare beina ved. Vi ville gjerne være visning. Så hatten er for Landsbokasavnet er bare trappe karakter. Her er eisene noen andre som kommer an. Nå har noen funnet kommende diene. Vi er av stående, så her kommer flere ja her bare. Jeg skal skunde bare sånn at jeg tog inn i affære for dere, men tankevisning er til at dette skaper det som heter community of practice, og det er stått noen at sted her folk vi til samme interessen kunne komme sammen og ta sånne her ting. Borster fra arbeidsplassen, borster fra stående og kanskje og møtes om det som det. Det er samme ofte vi folk fra spiller fotball. Det er det samme community of practice. Men det er at det er verska kjervet, så forventningen er til jeg synes ikke hatt av kjerven her. At det er et verska kjervet, det betyr at det er ikke mot nettverk. Det er ikke noe, jeg får ikke sette meg i bårendan og se hvordan skapet skal standa. De som lottaker er vi til at menna hva det hender i sin kjerven. Så forventningen er til han at man kommer og er til arbeid som man leverer. Og bjør inn vi sånn arbeid. Så tror jeg vet ikke hvordan jeg för att melda sig till det. På ett annat tidspunkt så är det kanske för neckfolk och så kan man börja bråda folk som tror i balkar. Det första som folk gärna vill ha att man tar till politiska besluten det. Men är det så att det är för neckfolk i balkar som allt sitter och tar sig i hötta kornören så kan man bråda det upp i smarre balkar och ta sig om etik eller om samhälle eller ja. Så det som här kommer att det kostar här nu, men det som
det som till alla andra kvar så brukar vi pengarna som det kostar att bjuda folk som Helge som är en ny person som låttagarna välja. Och så har man skiftevis andra kvar funter av Teams eller vad det är, så kan man ta sig till i jocken. Så man lägger en kurs och så arbetar man med just efter att lösa det här problemen som vet inte hur vi ser. Som sagt, det må kosta att det kostar väl några pengar att få en som Helge att gå med hur ska färdas, som ska bygga ångstan, ska äta alla stunderna. Det löper upp funtarhålor och vad som man får. Men jag ska inte långt det där. De kan kontakta mig. Jag förvärrar en alert jag tror att han har. Så lycka kan trott om mina egen trumpeter och alert jag tror så visste det här var AHS nu. Nekva han tänkte som är kom fram med det. Det så som är och tröntor vi har just ett podd vars bara och med toja vid hålla det så. Här tar vi fast om nekva såna tänkte som är kom upp i det. Så det kommer för en lust här är snä visst det har hållit där men annars så nej ja. Här. Annars så är jag klar för fädra. Hade jag gjort en QR-kod ändå. Då. Ta vart här. Jag ska köra mer av det. Vi får vi är vad som vi kanske kan köpa för att det är en iceborning där mina faxar lite. Har vi druckit där hemma? Okej, det får vi det. Så är vi hesa. Kommer hit fram och med. Og Marsten, Reien og Janna. Og Reinberg, han har vi ikke møtt. Han møter vi nå. Han er samfunnsfrøyngur og granskar. Han er okkara faktisk skriver i Eskaran og Avor. Så er det Janna Mortensen som eisner nødkjær. Hjertelig velkommen begge tvei. Hun er sjukkerøktarfrøyngur og folkfunna i sjukkerøktar Eskaran. Og takk for samstarvet som vi har haft Janna nå. Ikke minst det senaste. Hon underviser eisen her av Setrunen. Hetta blir rettelig spennende, og vi gjør året til Marsten Mår. Ja, tekniska troblagar. Hører de med her? Ha? Skal vi ha en titt på her? Ja, vi hører med. De skulle høre med, de skulle høre til, så det er så fakt. Du kan tenke hese her, Marsten. Ha? Det bruker vi hese. Ja, det er så... Du har sett mig personligt här. Stant och pjud ikon. Det hör jag, ja? Ja, jag tar så ordentligt harst. Detta gånger. Jana kunde gott nog med att vi lägga med en Jamie Claran här på att du nämnde det här vi att det här var att höjrenskriv ut ja. Så nästa tar det här upp. Kan så lucka komma lyssna in på vad är här och vad tas nu som? Ja, alltså höjren skriver till att vi har 20 det ska löjregler. Det har 20 förändringar haft i förrjun så jag nu känner och 3-5 så är löj. Och det var alltså dagför där jaunan. Och det skulle avspegla samhället. Och det är ju sån nek brott. Det brottis alla tojna. Så i hesen uppskott någon till löjregler som nu är till höjringar som så ska samtyckas av kommande EU-fonden marsmål nästa år. Här har vi tids nog stått in om tökne. Det är inte värre, så det är faktiskt nytt. Tökne generellt, ja. Vi säger inte AI eller vidlöjde, men det är parster av välfärdstökne kan man säga. Sociala milar och mäla till att man är uppmärksammare på nämligen att det är vi vad är det för dator du brukar och vad lägger du där och så vidare. Ja, så eka uppmärksam här vi börjar nämna detta vi tökne och AI som man parstar till. Ja. Ja, det kommer innanför den törver som kommer naturligen alltså vi att lärreglarna kör brottar och ena toj och man kanske säga en törver att det tema ja. Ja, alltså flöta gång ju vi jukande för. Och ta fly med Lucas som in i rockon. Om sjukhusföreningar ut i landet mest en törva det ta vidare vi faktiskt inte. Men ta inte ufra. Ja. Vi tar så lite kött om att det vi att
det är inte sugarökta för inte är ju det är inte okänt att sugarökta för att ta emot och nu kör töckning jag tror att som vi då säger när man vill ta bästa och på bästa maten och allt det där så men tog töckning alltså vitan om töckning man kanske komma från uppbyggnadsna så att man färdar vi helt från början och töckning alla uppbyggnadsna. Ja, alltså där Maria nämnde ju sånt här till vi töckning fätan så jag tror det är viktigt att är det. Och det ligger så helt fra setron av att vi männa till att töckna fätarna och vi tar det ösne alltså tar vi undervis i etiken så är töckna fätan och etiken och i samband vi töckna ösne en pastor auto och här är det faktiskt ösne till material vi brukar här verda bönlös nämnt ösne om konstig intelligens eller ej. Ja, det är det sånt. Så efter det att man har sett någon marsten häver sugarökta fröja och här som för det kanske tar vi ta som men är också bara några såna lökfröja boskaparfröja samfällsfröja alltså det är alltså till nästan inte har sett någon inte faka sett någon som inte är avska och sån här är det en helt nutch typ man är av en är man klar till att det har sett någon att Nej, jag vet inte klar. Alltså vi tar inte just större brötningar och uppbyggnaden, men det är helt säkert snäcka som är vant för att komma till och vi gör en politik för nusliga vitlöjt och alltså som bär för starkfolk och läsande. Men det är bröt uppbyggnader det är också störst och det är inte något som är som rektor som kan avgöra men vi kunde ju inte se att är sant att det är ölen och några fakon precis det flesta som blev avskärade så töckna. Ta elas och Aberdeen ta hemman ölen och fak samma vid det kunöron ska ju så öllötte samfällagsfröje 108 alltså som har så stora klasserna som man undervisar så kommer ju mynda sig att det var också liknande att då heje undervisning och vid löjtje alltså så du tog sugarökta för en grej eller boskapar för en grej eller gjort det samma så skulle jag ha det som undervisning. Ja, absolut. Det är något vi tar snabbt vi att få fler fag som kan brukas efter först om allt sätt. Så det är eisen något vi tittar på. Ja. Jag kan gott tänka mig att för vi till Normi att upp lite där. Det här vi att det är ett löjt samfälla. Vi det hade ju spännande en spännande problematik, ja. Hur arbetar det utöver vi till dömes nu till det arbetar vi och låna så har det protokoller till det. Det är något som kan översättas till hur man arbetar vid det. Brödes det när vi man arbetar vi vid det. Ja, så sånt laboratoriet är ganska det samma. Sånt kan det bli mer automatiserat. Det att ta blodprover vid något stadigt en person som tar blodprover. Vi får se vad det inte är robotar som tar blodprover men så på den måten kvar vi är men arbetar självt vid datan att du har samlat alla datan in och ta för vidlycke allvarliga kunna göra den nextshotare alltså arbeta nextshotare finna tendenser finna mönster så det är mer en spurningen att kanske alltså ta gäng så mycket kött nu att är vi klar till att köra till Juxberg som vi tog så vidare just här är det öla krokt för folk vi förtäljer folk vad det är vi egentligen gör och för att Mali är vitt och till dem säger vi att vi inte fra på genetiska versioner efter. Det är väldigt viktigt att vi tror jag vi på en måte så inte folk har rätt till sina data och talet är väldigt viktigt men vi klar till det som är kora datan ut där till folk och mot och så till vi rådgivning och tar spurningar som kommer efter klar är vi mäkna vid det så det är ganska det som är ganska just att vi inte är färd alla vägarna och särskilt är vi premisserna för att låta gå igenom verska som farken det är vi förtäller dem vad det är och man öller gärna vara vi tror jag kan männa lackna voicen och hjälpa fram till in i Montevideo men folk man spyr inte så folk är inte så real av själva vita och det är också att det är också här gränsen ganska gånger så det var ju matta svära spår det för det kaska
Lukka för vad jag till dig en två är ju förvärande skrivare jag ska ranon och två över aren't to shift the aren't shift med så jag har då arbetat alltså på det sort som vi tar sig om vad det är och det jag hade alla runt gånger som man om hur empati och närvaro och bias och empati moral alltså det är en joking gang ja och att som vi tar sig om förregat det här att de som kommer i kontakt färra potentiellt komma i kontakt med det här är utsatt folk eller patienter eller folk som har en eller annan väglägga eller att det är äldre folk som kanske inte skilja det eller sådana här. Hur skulle vi huxa det här in och hur skulle arbetet vi snart framöver? Ja, alltså det kan ju som så vara en generell avbjörning. Bägen för hälsovård och granskning som helhet. Att du har rollen ofta där vi har tagit vad ska man kalla det datamaterial som kommer in där normalpersoner. För det var det kanske inte primärt manfolk. Inte en gång konfolk har jag stått på. Och bägen, alltså en par av troblöka vill ju vara att ta skajklar grundarläge eller nekfyr gosselöga som du vill göra det jag kan gänga och så framvis. Men så vill det ju även vara en öjlig stor avbjörning att ganska typiskt när man har fått någon som kommer i samband vid det här är skattenhalsvärste eller allmannavärste. Det vill ju ofta vara folk som har avbjörningar som kanske inte har överskott till att föra in och börjas för sig själva och sätta sig in i ting och allt sådana. Och långt nu kan det vara en avbjörning där man ständer för hälsa för att det är särskilt äcklande grejer kan inte som vi säger jämna så det är folk som döms är akademiker och är det för att argumentera för sig själva och allt sådana. Det får som en bättre bitcher och i hälsoversen än den andra. Gå ser så vi ser ägstnären den här som där svarta kassen som vi inte kanske kan vara vad det är som händer i US när hos joggenskojet här har ju bara 100% av alla data och skiljer det inte för ju är vet då här kunde vara öliga nekvar avbjörningar för att ta som vi så kommer till folk som har demens som har människotarna vid hemskonslöven ödlig ser för sig inte hur kan man lägga som tycker så att vi lurar faktiskt tänker det här här en hel massa en granskning som vi ser av stå här vi lurar som är bara framlagt till det så här det är egentligen bättre empatiska förläggare i mel än en melakning i Europa den närmaste så man kunde ju ägstna egentligen väl med det så här bitlugen nämligen kan vara en stor styrstjärba till dömes så tänker sårbara folk som är i kontakt med allmänna ja så har det en rådgivare som alla den här arbeta väl dem och backa det upp och så på tamaten så är jag på en gång man kan avsluta det för 4 månader vet jag kan godt tänka mig att Horst det är ganska öppen spårningar till det kan att och ta framlånar som har varit där och det är några som tid har blivit som ordentligt ja det här är viktigt att vi har vi bojar ja och är som människor ja alltså är kanske huxa jag säger att det som är det gänger eller kött men man har inte över spårningen från salen och så går till Helga Sverige till att det gör ju inte alla det där vi kommer bo i till morgon alltså på en eller annan måte vi lyckas stäcka och anta och lyckas finna någon och just finna så balans när så det vi skulle bruka det men hur kommer det bruka det ja jag hade alltid varit otroligt spännande och när vad du lyckas en gång grattor men ett av det som jag alltid är otroligt viktigt till är vi att att det kan vara en otroligt god hjälp till goda rökt och vidje till dömes men det är en hjälp till inte just en fyra så det är ordentligt viktigt och så faktiskt östar man vi först kan vänta till hötte alltså att det ljus och generar för de skilta med men när man väntar till hötte och ösne huxar att vi först är det oetiskt inte att bruka tökterna ja det är gott punkt ja en god tanke och sen är det ja ja jag också är snart när jag tror att empati över att landa jag kan kanta jag kan skola läsa när jag väntar till centrum hötten om att kväll vitluche kan göra vi empati och människan och stanna hvis man dömes huxar på som sida vi vitluche loman och alla tonar det är inte samma som det och som kanske har spalt mer att helt gott det till dömes och såna vi vill ju att man sitter ner vid tojan så ska man lucka att det skiftar i att alla folk kan man inte färre ser beina vägen att adrenalinkick eller beina vägen vi på och såna vi så på samma mat lucka som
i köken till en uppväxt lärer till ja men vinnaren som du har i lomman och chatar han bjöd de kan av. Vinnaren som du har i lomman och är allt i fyrta. Vinnaren som är på lomman och tar ångarna så är såna tobio så är för här för tandvinnen. Men vinnaren är bara för det. Alla vänner i köknen. Akkurat det också jag kan vara en rättligen stor avbjörning vi vidlöjde som man kan ska vidger i minna läge. Ja, vad gör det egentligen vi och som kommer upp efter i framtiden? Vad gör det vi akkurat förläggare att ha samband vi andra människor och att ha empati för göra vad ska nästa? Ja, alltså det som kanske fick mig att tänka att det är ju det presse som är på att äta gång kött, den där kappen mellan Kina och USA och Europa och vi vill att täppa det hela golvet i Europa allt det och här ganska som helt konfekt för mig lite stäcka av och se jag vill lägga så ganska gott bruka som det tror jag att de väl om tog är vi så kört några för tannar så det så här sen Örvis nu det så ut där så att han demokratiska samtalen kan man som man plakar det som vi har om det här hon ölla tutningar med låta tycker och vi det syns att för vi är för just lovgivning och politiker och det halt det som skulle kött kom gång till okej man kanske ett fet att men kanske inte tutje så här ska hända när kanske inte men man bara säga att jag har fått ölla väl vi just ner och det brötest alla tyna så det domatas proteiner nu är inte arbete till människor och hur det hon är vi affärer synden och så akkurat som kom fram här att det är köpchimrar för långt det är nu så är nu det dömne som har varit att det rickar inte allt lukar väl det är ut över så det är här är absolut amörstingar vi kan kan i praxis och det är först okej vi joker sin stunden till att ta sig med vi hade ju först lucka sporting Helga sport med pauserna vad är nu så det nästa steg i varje vi tar det känt till vidlöjt så du kan gott fortsätta marschen stå det nästa steg vad huxar du är det nästa steg som ska till för nu för det gång vi har män där så har vi kunnat bruka det och i skintik och värdata och vad har vi det ja så för ju nog så själv ja så har det kan vara gå brian på så nu är ganska tog kom när vi får ett allmänt check ganska är lagt in sånt för så vet och för att kunna just några så politiskt om det är lovgivning men nästan bara man sitter nu tänka skra några som man vill arbeta vi bäj emot till att bruka det men nästan emot till att styra det kan man säga det alltid vi får hålla till det vill det vara det och så alltid jag har nog varit gott om i norrrammen och teacher stöd nu tänkte att tog man sätter igång då är ju upp till now till det första mål. Alltså hur så tror vi det att det första mål rickar vi hesar nu värd vid för nu och att det är bara ut och irrelevant. Så här att tycka att jag förstår isen faktiskt här ute norska att det här öll små mål här norsk isen här ute mål. Alltså ett mål som inte är ängst nästan här var han troblägga. Så det kan inte lägga på att vi tycker också att för kommer vi ska lyckas så väl vi lägger som ängst innan frisa vi ner till hur allt står antydning. Det är en punishbar brukar chatta på det här. Hur skulle att det är mål ja och vi har ganska för jag måste allt nästa boys ner men till så tackar det. Hur brukar chatta på det och kopa det till resten där hur skulle vi brukar orska tog på men så lite land så vi där menna ser tackna som kostar 9 miljoner att menna hur ska vi göra det? Ja så inte något tänkt nog vill jag vara mer allmän och generell så man kan föra något över ta vi vill se att hvis jag brukar vill så tar sig absolut vita stadverk och enskon helt och förskon jag hade inte förskon något det är alltid svårt nu lucka gå som för att arbeta men det var alltså mer generella spårningar här vi alltså hvis man döms framåt för att så ja men till dömes målsvitcher och det allmänna. I EU så ju att då första så att målsvitcher bättre för att vara mer effektiv och för att vara rättare och för att vara rättvisare i äsna. Visst det vitlöjt som större mål för att täcka sig ut och framom folk. Men tar väl det ju vara när eka uppgörelsen chocken här på förjon. Vi har inte så störst datagrund där. Till det vi har inte såna kvar outgörer. Vi tar kanske några underslå av bias än man ser är stanna och vi vet att familjer kanske vill spela en större likelihood och att atmosfären kanske vara sin skyvar och tar väl det som drar spårningar alltså en mer principiell spårningar skulle vi så ha serförska lower serförska regler
och så kanske offra center upp på effektiviteten. Jag vet inte kunna vara lika effektiv som är ständigt. Jag har fått nöja sig att ta mer i nivåer till att det kan ta lägre värde. Eller skulle det helt färra och le och lower risk till att bryta och samhälle så att det passar till och större samhälle och vi tror kunna bruka tarra datagrundar eller vad det är. Alltså är det effektiviteten som utnyttning eller är det vi har också som är mer serförrest och eisen kvar betyder så emot effektiviteten ut i samhället och hvis man ser att effektiviteten ska vara topp och i allmänna skipannen betyder det nödvändigtvis att det förändrar så är effektivt så när lite företag eller en familj ut i utåt eller vad det ska vara. Och vi ser lukka kan knyta bemerkning på det att som du säger det snack om effektivitet. Onkel nämnde till kvann är tökne 4 eller vad är ja. Det är nog bara kallat det töknen. Kvann är det hon är 4 och är det 4 föringar och är det för föringars liv i en förskon kontext och en liten samhälle vi akkurat särliga mentan och så vidare så är det faktiskt inte bara en jämnväg mellan effektivitet och datagrundarliga men också kvart är det som är effektivt alltså hur som matar du på effektiviteten att det går kört men kvart vi utfattar någon och så vidare så att det är öliga komplext halt ja. Nomi i norra har man brukt alla sig oljepengarna på att upprätta center AI center och alla män på den norra kusten här på inte borde man just att center för vitlöje och för en kaskad och nya campus någon eller så var det sort tvärfackligt allfönande sån instanser här man kunde föra och skaffa sig vid den eller ja absolut så att vi manglar bara Lucas här oljepengarna ja kanske vi kommer få oss några oljepengar ja och det är Lucas som det är rätt det är centrerat nu arbetar vi har öliga personsvikva med dator så här man ska passa öliga väl på kvar arbetar vi sånt datorn och kvar lägger du så datorn och vi ska alltid ha styrat då i samtidigt så inte vi att ta vitarna så vi kommer få ordet och bruka till man tar tecknet som vi kunde bruka. Så det är inte så trade-off att vi var nött att Lucas som vi vill ha alla ta vidarna ur men samtidigt så kräver det öliga pengar till att uppbygga sig den infrastrukturen till att arbeta med datorn. Och vi kunde som nu inte bara köra det ut och det som långt i havet till jag vet vi kunde stå på att det är bara vi som inte har tagit någon. Så på den maten är det inte att steg upp här på alltså vi må aktion vi må ju inte bara till att göra lokala lösningar så att vi arbetar vid datorn lokalt så det inte är vi står ju i det talset för ja men lömmer som i Danmark här är vi har någon nordisk lömmes brukt öliga pengar alltså hundratals miljoner till att uppbygga en supercomputer till AI så att man kan arbeta vid datorn och till något som här man inte ser komma men vi för måste just folk aktion det kräver öliga pengar och det här är inte man inte sätter in så det är mamma välja ja lugga ända vid marschen och Janne expertisen för hon är hon alltså ta finnas folk som kunde ta sig alltså vara vitla där alltså vi skulle ju uppfinna några andra än lösningar till vitlöje alltså här är samstar och här är folk vi ser vid dan och så några för alltså det man finna till folk nu ja alltså även gott svära fest utifrån att du här som är det och det var som Maria säger också dåligt att säga man tar sig ut från att du här som man är till vill lära dig fälla och som om på för 20 det ska rai vill se att absolut tutningar mycket är 20 fröingar är vi alla stjärnor och i människan av AI tror att det är en brukare det brukar det sucha där och det sucha törven cha kyckling någon eller som borgaren det var är och samstundes är det otroligt viktigt att borgaren själv är vi. Det ska lukka som vara mycket inte poäng. Jag tror en sista kommentar. Ja, alltså vi grundläggande så vi har ett välutbyggt förjon och vi tar varje fall som vi tar om det och mot faktatel och så vidare så håller det här vi så så väl vi kommer angående det vet som kommer att driva där chatten människor och snär men som jag säger här av oss öde vi det
vi är nöjda att ta och kunna nämnde först komma alla men nästan det som här vi är få försk televiser in i så skipan där och första så lower versk och allt det där. Så det skulle ju schon arbeta vi och det är nöjt att vi gör det. Det måste att annars för annars tänker jag att så inte lite bara. Det har vi inte prov för. Så var. Nu är det akkurat dörrat då. Vill du gärna säga några ordlända? Ja. Kanske tacka för mig. Lycka till amen. Ja, amen. Först tack till Marsten Mor Olsen. Ge en klapp. Hjärtligt tack för Marsten. Och hjärtligt tack som Nomi, Jana, Rejen och Marsten. Och nu leder vi Marsten tre samman och tacka ötlom fyra, men här får vi för Eskaran att tacka Marstene och Setrunon för åkara goda samslag som de har haft. Eisne till öt som har varit inte lot. Marsten har vi nämnt och så Helge. Hjärtligt tack för Helge Brøkker. För dina lotöker och öt som har varit vi. Så vi ötla klapp. Och hjärtligt tack för det. Allt vi tidser upp. Allt vi klippt till, allt vi lagt ut av hemmasynene til Edskaranon, og så gjør vi marsjen, og så reiser de opp, gjør så vel. Og nå er langt sagt at du helter å stevne at her var mye spurninger, marsjen sett igjen. Så senest gjør det først jo, gjør så vel. Ja, men jeg får bare si takk, og så må jeg si takk til Lundberg og Edskarai, for at det ikke stilt her, at det kom fra Tikkon, og jeg halte det var veldig spennende og gjevende, og det håper jeg til åndreisene halte. Så jag som klockan är bi över hon är 12 nu så hade jag bara säga tack för att du kom i alla det och nu har en gående. Tack för det.